hvis du ser på media så är det liksom du ser en del av så kjendiser våre, så de koser sig och de går aldrig gleder sig. Ja. Det är inte sånn, vet du, støtt. Nei. Men det vi jeg vokste upp med var for så vidt att det var god mat och att vi möttes åt bestemors gjengene på lille julaften och åt där. Och ja. Stal marsjemannen hennes för det hun hadde ett eget rum för det och där var det en sån liten sån krok på toppen som hun hade låst att så vidt vi skulle komme inn der, men det fant vi fort ut att gikk han och lirket av med en stock. Ja. Så åt vi opp marsjemannen hennes da, så den var oppet I en lille julaften så det hun skulle servere I jula, det var jo borte. Så var det sånn tradisjon? Ja, det var tradisjon litt på det. Så, ja. Men det var god mat, og det var å møtes da. Det jo på en måte det litt familiære, det ligger jo... Jeg synes jo det stas. Ja. Men sånn som nå så det... Du vet jo selv når vi blir så gamle som oss, vi har jo alt da. Ja, hva kan du ønske deg til jul liksom? Nei, da sier du støtt snille unger da, men da unger så store, så det for sent da. Snille unger ønsker jeg med. Snille unger. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Kvæken. Tusen takk. Takk for sist. Takk for sist. Ja. Trivelig at du kommer ut. Ja, fryktelig koselig. Jeg skjønner at du vil ha meg her, Atmen. Ja, det, du faktisk savnet. Det? Savnet I Mjøstårnet I Brumdalen. Du blir nervøs, da hører jeg jo det. Ja, det. Du, det var veldig stas å komme hit da. Kjøre I mørten og se at det høye tårnet, og det synes jeg fint. Ja, gjorde det til greier. Ja, fys, det gjorde det. Skikkelig gjorde det. Hva skjedde med Brumdalen egentlig? Når ble vi så gjorde det? Nei, det har jeg lurt på. Jeg har egentlig tenkt på det samme selv. Bare løten kommer etter nå, så blir det bra at jeg Ja, skal ikke ha sånn tårn der også? Jo, vi må ha det snart. Ja. Jeg har tenkt faktisk på det, at vi burde ha et tårn, men samtidig så har jeg dekk vært først ute da, så jeg ikke sikkert ville være nummer to hell. Kan du lage sånne helmetårn? Det, ja, det kan du godt si. Jeg spør så brandvesenet se det da. Du lagde, husker du det? Det så der helmehytten vi laget ja. Før de var små? Husker. Hvor det blitt av det? Nei, det borte, tror jeg. Og vi satt jo til dem og røkte inn I så der helmehytten. Så det har jeg tenkt mye på. Dette her, I dag det veldig opptatt av brenn og farligheter med, her, med at ting skal tjene på. Vi satt inn I så her og fyrte sigaretter og brant, tente på strå og slik. Ja, røka strå. Og røka strå. Ja, jeg var en hardrøker på strå, faktisk. Ja, det var faktisk, ja. Og det verste var at dette gjorde vi inn I loven nå. Så jeg har tenkt på det ettertid. Du vet, unga våres, de får ikke gjort så mye gærlig som vi gjorde. Vi gjorde mye gærlig, og Gud av meg, og det verste at det som ikke sant, det I hvert fall godt Jørgen da. Ja. Ja, men det litt sprøtt å tenke på det, som forhold til å være mindre. Ja. Nå du et par tre år eldre enn meg, men vi har jo levd I noe av samme epoken da. Jeg har gjort det. Ja. Men det med sånne helmehytter, det, og de som ikke så det før, så var det helmbunter. Mye kunne vega, var ikke så mye, 10 kilo kanskje? Ja, 10-12 kilo. Ja. Og så stablet de opp og ned, så laget vi hytter ut av det. Jeg gjorde det. For da stablet jeg gardbrukere at det I sånne digre sånne Lego-klosser, ja. Og så fylte de almiak inn I presenning over, og almiak var det ikke så? Jo, det gjorde de også. Ja. Gjorde det. Men I før der så tok vi vare på fryktelig mye tørrhelm. Oh, ja. Så den var litt mer behagelig for problemet med almiakhelmen, var at det lukta jo litt, da, vet du. Ja, ja. Vi var aldri for kjølig, for når vi fikk dratt I oss denne almiakken, så var vi helt åpne I nasen. Så du kan si, du ser jo oss her I vektløftere, de driver med almiak for å fyre seg opp på, ikke sant? Ja, det det. Ja, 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 vi gjorde jo at det naturlig. Vi kjørte nasen inn I der, så var vi helt på topp. Det var helt åpent alt. Så var det for kjøla, så var det borte. Så det var medisin, det. Ammoniak, NH3. Ja. Ikke noe problem. Ikke noe problem. Hva har du drevet seg siste år her da? Nei, du, det et godt spørsmål. Jeg har drevet med mitt. Jeg har drevet mitt, og så har jeg vært faktisk en liten tur I Kanada og sett på kuer. Har du røkket vært I Kanada? Ja, det røkket det. Det var fryktelig kort og brutalt. Så det var ordentlig. Det var på kutstilling. 2000 storfe og mat og maskiner. Og så var 2000 nordlending og undertegnende. Yes. Så vi lå på samme rom, og han måtte høre på at jeg snork, og han påstod at han ikke hørte noe, men jeg tror han var trøtt hver dag, så han regnet med slet med hele greia. Altså. Han Gjermund en kjernekar og veldig forsiktig, så han synes det hadde gått greit, men jeg ikke helt sikker. Lang av flyturen over din? Nei, det alt for langt. Det faktisk... Du kan se, vi restet til Toronto nå, så var det 7,5 timer fra Frankfurt. Ja. Så det det som problem, og jeg har lange ben da, og dette et kjempeproblem, så jeg begynner jo liksom allerede på flyplassen og gruer meg, og så forteller jeg så der damen som står der og skal ta ut sin at I have very long legs, and det ikke min skyld da, så jeg prøver å forklare dette på engelsk. Ja. Noen ganger går det bra, og noen ganger går det dårlig. På turen hemmet så opplevde det store. For da hadde de gjort noe tull med bookingen, og så spørte de Gjermund og undertegnede om det var greit at vi satt på business class. Så sa jeg at for denne gangen så det greit. Det var spesielt. Ikke det fint? Jo, det var fryktelig fint, men det var et problem. Jeg tror det syntes at det var en hemføring fra løten som satt der, for jeg trykket på noen knapper, og så gikk jeg bakover, og så gikk jeg fremover. Det ble litt surrete. Og når de begynte å serve mat, så ble de fryktelig paranoid og lurte på hva som skjedde, at det var liksom dekket på med duk og sånn. Da. Ja, ja, må jeg betale for det, tenkte du? Ja, jeg tenkte det. Nå blir det dyrt. Også, men det gikk veldig fint da. Så det var artig å oppleve det da. Jeg beklager å si det. Ja, jeg har jo fått oppleve noen turer.
Og kjøre sånn business class, men da sier det som dere, gå bak en til monkey class igjen. Og såpass, ja. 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 Altså, når du først har kjørt business class, så har du ødelagt for deg selv etterpå. Ja, det er jeg enig i. For ja. Å gå tilbake til monkey class da, ja. Og sitte med, sånne, med trange ben, ja. Hvis du skal ha sånn 12 timers flytur. Ja. Ja. Det er kjett. Og problemet er jo at jeg har jo, da sitter jo en av gnålhøna mi her og klipper, og så har jeg jo to hotell hjemme også, både en kjæring og en dotter til. Og da skal du kjøpe 4 billetter. Det går ikke an. Da nytter du ikke å drive og kjøre sånn business class. Nei, det er for dyrt. Ja. Ja, da, jeg har foreslått om far da, med tanke på at jeg jobber litt mye og sånn, om vi kanskje jeg kunne sette i forrad, og skulle de sette tilbake. Det går rålig. De har ikke svart det, de bare ser sånn med døden i blikket på meg. Det skjønner jeg godt. Ja. Men det er moro da. Kanada? Ja. Nej det var ja, Kanada, ja. Kanada är väldigt norskt och så är det på en måte norskt. Norskt, jag syns det är väldigt likt här. Alltså det är mycket större land, men de är ju väldigt lik oss och det är mycket alltså det är trevliga folk och så har jag släktingar där så sånn som når jeg var där nå så ringte jag åt min tremenning Shelby och så drack vi kaffe på morgonen där då. Och jag är så glömsk jag måste fortsätta spöra att det var hur drev med och hur jobbar i det government där och det är på en måte lite sån kommunegrejer och det är väldigt hyggligt varje gång men det värsta är att jag då glömmer det för vart år. Ja. Men det är fryktligt kosligt å se at vi jo litt, vi ligner litt på den nå, så det synes jeg bra. Ellers så jeg der for å se på kur, kjøpe embryosæd. Aha. Embryosæd og embryos. Har du med det kofferten? Eller? Har med kofferten? Har med en, nei, du, det ja. Kommer i nitro i en dunk senere. Okay. Ja. Men det som litt problemet da, vet du, at dette med sæd, ja. Det en utfordring. Ja, ja. For det viser seg at det jo slik at når du skal spørre litt, så det engelskkunnskapet. Jeg prater jo litt fort, ja. Og det gjør jeg også på engelsk. Ja. Og så har vokabularet vært i pjøskete. Ja. Så jeg bærer jo preget av litt sånn julekalenderengelsk da. Ja. Så jeg kalte da, sæd kalte jeg for sperm, og sperm det et pornografisk ord altså. Jeg fikk ikke klar beskjed om at det heter ditt. Nei, det var Siemen da, eller Products. Sånn. Okay. Ja, så det sliter litt med engelsken borti der. Og når jeg fortalte, jeg var jo fryktelig uveldig, jeg skulle fortelle om en som ligner på onkel Skrue. Ja. Jeg kaller den for onkel Skrue. Ja. Det gikk også fryktelig trått da, kan du si. Ja. Så jeg, det ikke alt som går bra borti der, men nå tror jeg de som kjenner meg borti der, de tåler det. Så vi ferdige med det, og så gjør vi så godt vi kan da. Ja. Men da var det altså å kikke på mette dyr, sånn var utstilling, så jeg var og så på dyr, ser de veldig flinke til å stasje opp dyra og vise dem frem. Ja, de sier, voldsomt, det som en bikkjeutstilling. Sløyfe og greier, eller? Ikke sløyfe, men de så stasje at hvis du og jeg hadde vært stasje såpass, så hadde vi sett oss som folk vi også. Hadde gjort det. Ja, det hadde gjort det. Men nei, det blir litt, nesten litt på grensa, men det veldig artig å se at de legger sin flid i det. De fryktelig flinke folk, ja. Flinke bønder, og det på en måte litt av det en kultur de har. Vi har andre kulturer som bra, ja. Så du kan si at de veldig flinke til å vise frem dyra sine, så det går spray, det spraybokser overalt der. Det vaskes og dashes og dusjes, og til og med dyra blir flytt ut om natta, så det ikke hårlaget skal bli ødelagt av varmen inne. Det vifter som blæs, som gjør at hårlaget skal være fløsje og fint. Så jeg tror det mange damer som hadde missunnet om den frisyren, altså. Det veldig fine. Så beauty salong. Det beauty salong, rett og slett. Det like drukt der med galbrukrassen det i USA, liksom? Det like digert, eller? Nei, de litt mer moderate. Og så det noen store, men det er på en måte, det som litt rart at de på en, jeg synes det begge deler, akkurat som, altså det er litt forskjellige. Og du kan si, de har jo forhold som gjør at det enklere å ha litt større drift der. Så det ikke det som fascinerende, men det fascinerende å se på og flinke de til å få til det de driver med. Ja. Og opptatt hele familien all in, alle akkurat som du har med deg, ja. Og det veldig stas. Men du kan si, vi opplever, vi har jo en Mr. Eaton, en amerikaner, en diger brennet en amerikaner som kommer opp til Kanada år. Vi var og besøkte han i Dakota og han drev veldig stort, men samtidig så sa han at det her et kaos til storfe. Altså, jeg føler jo at det et kaos hjemme med mine stakkars 500, men han hadde flere tusen, og det var det virkelig også. Men det var en brennet amerikaner som på bunn og grunn var en veldig trivelig følsom mann. Men Trump-fan da. Ja, det var bare en, orket noe flere, og nok på Trump. Donald, ja. Ja, han var ordentlig, men han sa at vi mer opptatt av Trump enn han Ja. Ja. Men de er veldig like oss, og temperaturen ganske lik. Forskjellen at når vi nede på prærien i Regina, ned mot USA-grensa, så det kaldt. Aha. Vi har fort 15-20 kuldegrader. Oh, det såpass. Ja. Og vind. Så det hender vi jogger litt der, og det skal jeg si en utfordring når det blir så kaldt. Så det når det først er kaldt der. Driver du jogge? Ja, jeg driver jogge litt. Ikke mye da, men det gjør jo det. Jeg jo gammel friidrettsmann og drevet med det, så jeg må jo jogge litt. Så det jo, og det går tre. Du, August, ikke spør noe mer. Det vondt i ryggen og hofta. Alt kjett. Det på en måte, det dette som problemet med å bli en voksen mann da. Ja, men det flyg enda. Hvor langt flyg du? Nei, ikke flyg. Sånn som i stad så fløg jeg 5 kilometer bare for å kunne fortelle at jeg fløg. Det
eneste grunn, og så har jeg hostet etterpå, så tenkte jeg at dette her blir litt feil. Ja, ja. Ja, men så tenkte jeg at, de vet jo at du trener. Ja, nei, jeg har sluttet. Nei, du kommer at, bare om noen år så er du i gang. Nei, jeg bare, ja. Men litt trimming, og når du begynner å bli, jeg litt eldre enn deg, så er det viktig å prøve å holde seg litt i form, og så trene litt igjen og gjøre det. Ja, det viktig å komme. Ja, det viktig, og fysisk arbeid har jeg, så jeg ser litt privilegert, og så eter jeg fryktelig mye sjokolade, så det må jo utatt. Ja, ja, det synes jeg. Jeg må jo fyre av, altså når du fyller bensin på tanken, så må du kjøre bil. Ja, det nyttig ikke å stå i garasjen. Nei, det stå. Nei da går det ikke. Da blir det doven. Det helt riktig. Men nå det jo, har du vært ute og reist årene og styret. Ja, du er jo garskubbe, så du, har du kontroll på hjula di? Det er snart jul, skulle jeg ikke. Ja, det er snart jul, og så kan du si og til om jula. Jeg hører om alle som koser jula. Jeg har et fryktelig godt forhold til jula, egentlig. Jeg har det, ja. Men jeg har jo fortiden før jul. Jeg vokste jo opp i, vi hadde mjølkeku, gammeldags drift med båsfjøs, og varmt og godt var det. Nå kommer vi litt sånn, jeg føler at det blir litt sånn romantisk, men det var faktisk det. Ja. Magnil og Johans Sveiser, de jobber der, og der, de pusser kuen hver dag. Og vi var der, vi unga Pusset, der, altså børste dem? Børste dem, så hver ku var børste hver dag. Inne mot jul, eller hvert hele tiden? Nei, det var hele tiden. Men da, det var liksom ekstra stas når snøen kom, og det var litt sånn mot jula da, og vi gledde oss til jul, så det var Bjørn og Helge Ryen, og vi var jo der da, og det var jo flere unger rundt oss, altså vi fløk der og koste oss og hadde det fryktelig moro. Det var faktisk en fin tid. Ja. Altså, ja, og så var det slakting da. To dager med slakting av baken, da kom det to voksne damer, som var helt blanke i skallen, vet du, og fyrte av, og de lagde mat og drep på, for det skulle være mat, kaker og mat. Ja, og det det som var jul før. Det var jul, det var litt sånn gasjul, da kan du si, så det var, jeg synes det var stas. Ja. Så, men så var det jo, du kan si, så hadde du en del andre ting som skjedde etter hvert. Vi hadde jo, var jo så heldige i Løten at vi hadde Løten Meiri. Mm. Der lagde de ost, pultost, okay. Og det ikke fucked cheese på engelsk, bare så du vet det. Nei, det har vi jo prøvd på, ja. Det gikk jo dårlig. Det gikk dårlig. Det gikk dårlig, så, men der fikk vi myse. Det var avfall fra osteproduksjonen da, som vi da fôret kuen på. Ja. Det lukte litt i Løten sentrum. Det var stas. Det, ja. Ikke stas, det var kos. Kos var det. Ja, og så hadde vi Løten Brenneri som produserte sprit. Du vet, det var ikke bare Løtensåpninga selv som produserte hemlaget. Det var produsert lovlig også. Ja. Vi produserte jo, vi hadde jo Løten Brenneri. Det er jo det som er. Det var jo 90-årene, produserte vi sprit, så det ule. På 90-tallet? 90-tallet. Jeg husker ikke arresteret min når vi ga oss, men vi kjører jo drank. Og det er potetavfall fra spritproduksjon. Ja, for dette er litt interessant, for det husker jeg på nabogarden også, og det lukte utrolig godt. Mm. Da kom det en egen sånn bil, og så pumper de dette ut i trøya åt kuen. Ja. Og dette er slafsom og åt godt. Å, det var godt. Det var god lukt. Det var god lukt, og så var det var jo litt sånn, dette var jo for så vidt hele året, men like før jul så var dette litt sånn ekstra kos. Så når vi kjørte oss av tynner hjemme, da hadde vi en gammel Ford. Du hadde på tynner? Hadde på tynner. Ja. 3000 liter sånne huset, det var sånn tretynne. Og der hadde vi en Ford 3000 da, med dårlig dekk. Ja. Og da, ved en skryss i Løten da, før det gikk rett over, nå går det silengs, ja. Men da gikk det rett over. Ja. Og da var det om å gjøre, når det var litt glatt da, så var det om å gjøre, holde nasen rett frem og satse på at det gikk. Ja. Den tiden var det ikke så nøye med slike ting, så gitt det så mye biler her. Nei. Men da kjørte vi dette hjemme, og så ga vi rått kuen. Hæ. Men det skjedde en gang da, det er jo en sånn, litt sånn spesiell historie, og det er at spriten rant tilbarsatt, altså ikke spør akkurat teknisk hva som skjedde, Nei. Men det skjedde en liten feil, så spriten rant tilbarsatt i dranken. Oi da. Og da var det to bønder som rakk å hente drank før de oppdaget det. Ja. Så da kjørte de altså drank med sprit i, og dette var jo før mobiltida og sånn, så disse restet jo rett ut i fjøs og begynte å fore. Ja. Og han ene av dem, han opplevde jo det at han kjente lukte litt, men han tenkte ikke noe mer på det, og fore kuen, og kuen drakk jo som bærerakkeren. Og så begynte de å bolje og drive på og svinge med rumpa, og så datt de bare sammen og la seg ned og snork. Nei. Jo, han ble helt fortvilet. Der lå det altså 30 kuer helt blåste ned. Helt ned, forteller. Og blåste norke? Ja, altså helt borte da. Altså, ja. Og det endte med var at den rett og slett ringte dyrlegen. Ja. Og dyrlegen kom. Ja. Så sa han, hva er det som har skjedd her, sånn? Ja. Og dyrlegen gikk rundt, og han kjente å lufte sprit av dem. Ja. Så han sa, de er fulle, sa han. Ja, fulle, sa han. Er de fulle? Ja, de er fulle. Det har skjedd noe med dranken. Ja. Ja, men hva gjør jeg da, sa bonden. Hva er det du gjør når du er full, da, sa veterinæren. Det var bare å vente det. Sove ut rusen. Ja, så jeg tenkte på den mjølka etterpå da, om den hadde vært salgbar, men det forteller ikke historien noe om det. Nei. Men nå i dag, så vi blir jo mer og mer finskørende, og vi var jo på gamle julehistorier, altså i gamle dager, og det var jo slaktegris blant annet, og stå og skolle gris ut på garsplassen. Mm. Hadde dere ikke sånn at dere slakte? Ja, hadde det. Hvordan, hva slakte dere til julek? Vi slakte en halvstor kalv, det synes jeg er litt sånn ubehagelig, ja, det er små dyr, jeg er ikke noe glad i å slakte, men vi slakte det, og så slakte vi gris.
Grisa. Og da slakte vi gris åt andre, og det var, altså, for å si det sånn, der, hvis, altså, du pratet på matersyn og sånn, det var jo slik den gangen at folk skulle ha gris før jul, ja. Og da fôret vi noen ekstra griser, og så var det litt noen som hadde hjertløst, fikk en halv gris, og, og noen, noen på en måte kjøpte, og da var det slakteren kom da, mm. og det var, du pratet på skollegris, det var ikke bare skåling av gris, det var skåling av gris, altså det var jo skåla da, det var litt fludium, ja, ja, det var, det, ja, det var skjenk, jo, jo, det var skjenk, så de første grisene som var slaktet, de gikk det ganske bra med, men det klart, alle ble avlivet, så det, i ettertid så kan man si at den biten var grei, ja. Men skollinga til det siste grisa var ditt og ditt, og det var noen som satt og hadde hår i tenna og slik når de åt julekvelden, for det var jo var litt dårlig med skøring. Ja, det ble litt lurvete på slutten. Ja, for det, mye var det der, er det mange grader skal det vattnet være, 60-70? Ja, 66-70, ikke arrestere meg, ja. Men det rundt der, og, ja, og disse slaktere var drevende, ja, ja, ja. Og det var julestas. Ja, jeg husker jeg fikk være med på det selv, jeg synes det var kjempestas. Det var stas, ja. Ja, gjorde vi jo bål, og så hadde det digger sånn gryte. Så hadde vatten til, og så fyrte opp der, og så fikk den riktig temperatur, og så hadde vi sånne, sånne hagekanner ute med ja, klutt på. Og helt ut på, og så står vi der med kniv og så ja. Skålet da. Ja. Og litt mer nøye ned ved, ved bena og sånn rundt, for det var, måtte du ta deg litt der. Det er litt farlig, og altså, så er det litt skummelt med kniven da, for vi var ute vent med kniv, så vi måtte passes litt da. Men det var kultur det, og så kom folk til og med trillebårer og hentet en halv gris. Med trillebår? Ja, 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 det var jo altså de som kom nærmest, de kjører trillebår. Ja. Og det som rart å tenke på, det at det, hvis du tilbød noen en halv gris i dag, så vil de si, nei, altså, den ferdig pakka? Nei, det ikke, nei, da det ikke så farlig. Nei, du altså, vet ikke hvordan nei. Det. Og det som rart at den gangen, hvis du da hadde sagt at det var en halv gris åtti, og det skar seg, da fikk du en uvenn, vet du. Ja. For gri uten å få laget den grisen før jul, så, så raste verden sammen. Ja. Så det, sånn var det. Det ja. Var, alle kunne ja. Å skjære. Og så slakter, de var jo helter. Ja, for, men før så, jeg husker, han lever ikke nå, men nå på, hva skal han hette for noe da? Egil Bråten ja. Var slakteren oppe i bygda på meg ja. Tidligere, men det var, var det ikke sånn type faste gardslakter som rester rundt og slakte? Jo, gjorde det. De gjorde det, og de var, det var som jeg sagt, for oss unge var det fryktelig stas. De levde de som slaktere året rundt, tror du, eller var det sånne som bare kolpa seg? Ja, det var noen som hadde litt som ekstra. Noen jobbet på slakteri, vi hadde jo en i Løten, en kjernekar, vet du, Narild Pettersen var en kjempekar. Ja. Han var jo, da var det litt mer dreven i den tiden, så da var det jo slik at han jobbet på gamle Heddop eller Hammar slakteri, og så var han hjerten øst da. Ja. Og årene var fælt, og det var stas, vet du. Det var fryktelig stas. Lagde ikke blodpudding nekår? Ja, drev litt med det, men det, det var på tur litt ut. Jeg må innrømme at det var ikke den store, store greia hjemme, men det var men det å lage medvistekaker og sånn, og den som var varme, så stal vi oss der da. Ja. Det var jo det det gikk i, og det gikk jo gærlig. Vi ble jo så dårlig i magen, så kompisen, røstegutta, vi, vi gjorde jo mye fælt da, vet du. Og blant annet så stal vi mat. Stal og stal. Så det var fryktelig fin oppskrift, for dette gjorde du bare ett år. Ja. Da var det såpass dårlig at da, ja, så, jeg, var ferdig med det. Du åt deg kvakk på medister? Ja, gjorde det, og så drakk vi løvetannvin, og da var vi jo dårlig da. Løvetannvin? Gammel, ja, løvetannvin med mugg på toppen. Det kjempefint, det anbefales. Anbefales? Å, fytt, jeg er overholdsmann, det ingen grunn, det en nei, grunn. Jeg var så dårlig, så jeg rapet løvetannvin. Nei, det var medister og løvetannvin? Medister og løvetannvin, det gikk ærlig. Det er sjansløst, sjansløst. Det går ikke. Men da blodpuddingen, det, det er Emil i Lønberg, så ser du det her, men jeg husker at det var en av nabodamene, mm. Og vi drev slakte som var å hente med jeg så ikke det på det jevne nei. Da drev de noen bøtter og noen greier altså de må røre var det noen blant det egentlig? Nei, jeg vet ikke vet du, akkurat denne blodgreia var litt sånn ekkel det, ja, ja, det var det men det var noen som utnyttet det og det var det var blodpudding og sånn det, vi åt jo det når den var ferdig men jeg er det mjøl de har til jenta? Nei, jeg vet ikke jeg vet hva som røler rundt ja, ja. Og det var at det ikke skulle for det blir jo det koagulere ikke, ja, ja, ja. Så for å unngå det da for å få jemt og så videre så hadde de ting det er helt riktig som du sier. Men akkurat om halvtid, det husker jeg ikke. Nei. Det julegaver og sånn når du var småfolk? Var julegaver? Det? Var det nei. Maten som var fokus, eller var det? Nei, og var jo opptatt av julegaver som alle andre. Og det, noen, det var jo for så vidt det greie. Fikk jo togbane Merkel inn i 70-året, det var jo stas. Men samtidig så, jeg vet ikke, jeg synes liksom denne førjulstida glæset, den var fryktelig, det, det var litt sånn nedtur da, da den 24. var over, da, for da hadde du fått julegaver, og nå hadde du ønsket, nå hadde du, og så videre. Ja. Men det var jo blant annet julekvelden, så hadde vi dem som, vi hadde jo, jeg vokste jo opp med Manglen Johan Sveiser, var at Sveiser og Tøs, altså jobbet i fjøs i 30 år, ja. Og Hans på Berg, som vi kalte den, Hans var der i 50 år. Ja. Så for meg så var det en veldig trygghet masse der. Da var de inne og dra kaffe og åt Delfia-kake. Ja. Det var jo helt avgjørende. Delfia-kake, det altså så mye fett at du, der har du til Delfia-fett. Ja, ja, ja. Ja, ja. Og sånn jendekjeks og hele greia, det er ikke jendekjeks, men den det er en... Den smaker ikke godt, synes jeg. Hæ? Dette smaker ikke godt. Ja, men det er jo godt.
Og det ordentlig dynamitt. Hvis du et en halv sånn kake, da går du til Nordpolen, altså. Da behøver da Østland har ikke sjanse til å følge deg. Nei, det, det ordentlig trøkk. Det ordentlig trøkk. Så det var også fryktelig stas, og de var veldig snille mot meg og søsteren min, så det var på en måte fryktelig stas at vi satt der da. Det var julekveldsdagen. Ja. Og så var det det vanlige da. Men det hører jo med at det med juletre, det ordnet jo far min når vi var små. Ja. Men da jeg begynte å skåne etter selv, da gikk det trått. Så rekorden min altså stæla juletre til en juletreforhandlende på Løten stasjon. Det beklager jeg sterkt i dag at jeg gjorde det. Men jeg stalet juletre klokka 17:30 den 24. For da hadde han satt av til siste trea. Så var jeg der og drog det rett inn og pyntet det med snøen på. Og det gjorde inntrykk. Det var altså, jeg tror det faktisk var det var tidlig, ja, nei, midten til 80-årene. Ja. Så det gjorde inntrykk. Men ja. Det var jo den tida som du kan si det gikk litt hardt for seg med tanke på ungkarslivet, men altså at blant annet fyring i stua, vi har jo stue som er gammeldags på alle måter. Ja. Og den var slik at hun var veldig kald. Ja. Og da dannet seg iskrystaller og sånne i vindua. Ja. Ja. Nei, det er julekos. Ja, og da sa naboen liksom, som var så stas, at jeg pyntet jul. Jeg hadde ikke pyntet noen som helst. Det var bare så kaldt at det var is. De trodde at dere sprayet noen. De trodde at dere sprayet, ikke sprayet noen som helst. Det var naturlig is. Men ja, så stod juletreet i mars et år da. Det var rekorden der. Så det har jo, og da var det slik at hun sa bø, så datt jo alt ta. Så da vurde en del ting, men samtidig ettertid er det jo moro da. Griser som stakk av julekvelden, ja, kuer som har støkket av nytt og sjaft. Griser som stikk av? Ja, stakk av. To vilsvinpurker, svarte, stakk av julekvelden. Hun fikk ta oss på lommet da? Nei, det gikk for så vidt greit, men det var da at julenissen, naboen skulle være julenisse, det var i 2-3-90, så hadde hun hatt på sin maske, og så gikk hun forbi de grisene som gikk liksom ut og inn da. Ja. Og de ble redde henne, så de skøt seg tvers gjennom hjernen og forsvant nedover mot Bergenfeltet da. Ja. Nei, det gikk forholdsvis greit, jeg møtte en bil, og han tror jeg vet ikke hvordan gikk med henne, men han, jeg hoppet tur vegen og late som ingenting. Du vet jo, du møter to svarte griser i julekvelden. Ja. Nei, ikke så lett, og da må du klippe litt i armen og lure på hva er det som skjer her. Har du plaget med at det har gått mye dyr ned på Bergenfeltet? I 80-årene så var det det. Ja. De har vært så snille mot meg, så jeg, det ja, da var det slik at alle ingen som hadde vanlige plener, det var jo høyeste plener, vet du. Det var vilsvin her på der, det var kuren her på der. Men da, nå er det... Ikke hagadott folk? Ja, ja. Det er de, hvis du prater med noen første som flyttet hit, så var det, dessverre så var det det. Men du, verdens rike og snille med å være imot meg. Jeg har et naboskap som er uvurderlig, derfor så er jeg, det jeg prøver å gjøre at på er at alt som heter unger som har lov til å komme seg på dyr, det er åpent. Det har vært hele tiden. For det er de har vært... Det trenger jo ikke noe problem så lenge dyra står i hagen nå. Nei, men det har vært noen reparasjoner med noe kjøtt da. Okay. Ja, det har vært rasert noe... Hva var det verste raseringen du har gjort da? Det var noen griser som stakk også raserte vinterkålen og en person. Han det går, det en kjernekar, og han ringte en morgen og var helt fortvilt. Det var all vinterkålen som var borte. Griser hadde tatt alt. Jeg tror det var ikke grønt til helt tatt. Det fine med griser. Så du kunne egentlig bare si at her har det aldri vært noen vinterkål. Nei, det ingen. Dette noe du har drømt. Ja. Men det gikk ikke. Men han fikk griskjøtt, og vi er venner en dag i dag, men det mange år siden. Men det var jo fryktelig. Kålen har svart. Kålen ble borte, men du vet ikke, du blir litt dårlig i magen til kål. Det bare etter litt sånn svinnekjøtt. Så. Jeg tror det gikk bra, ja. Da, jeg mener, jeg hørte tale på det tidligere at det var en okse som tok seg rundt da. Ja, vi har hatt det. Vi har hatt noen simmental, blant annet kryssninger. Vi lagde en sånn okse for noen år siden som stakk av, og det, den ordnet seg skikkelig. Den tok noen takneløp og noen tørkestativ. Så fjernet den, eller dro en terrasse fra huset. Ja. Men det var som jeg sa at hun som bodde der, at denne terrassen satt litt ordentlig fast. Og så gubben din har ikke vært flink nok, så det er greit å få stadfest at det er ikke bra nok. Det er ikke godkjent. Ja. Og gikk inn i en lettgarasje og skjet opp i en sånn der gassgrill og sånn. Det var til litt av greie. Ja. Men ja, høn da, så han drog hverandre. Nei, han hadde ikke høn, men han ringer nasen, jeg vet ikke, og jeg fikk for meg, han sto, han hadde fryktelig liksom forhåpninger denne oksen, men det som var problemet var at han var jo inne okse da, kan du si, første året. Ja. Også når han var to år, da fant jeg ut at nå skal han ut og bedekke kuen. Ja. Men du vet, tenk at jeg har stått inn i et varmt fjøs, trygt og godt, og så plutselig kommer du ut i den store verden, det er som øste. Ja, ja, ja. To år, i hormona bare sprute, nesten et tonn stor. Ja. Du vet, han fyrte av raketten, han var jo for så vidt opptatt av kuen, men han var jo fryktelig opptatt av Bergenfeltet. Jeg synes det var fascinerende at vi hadde så mye hus. Ja, ja, så det var ikke vanskelig å finne at sporet at der. Nei. Så vi måtte reparere noen russiske furer og takneløp og sånn da. Men det gikk greit det også. Altså, nå får du med deg en sånn innatt da? Ja, det er et godt spørsmål. Vet er det noen gulrot kom? Nei, liksom? Du, han, det som ofte skjer med dyra er at de ofte så tyr de tilbake til han kommer fra. Altså, de finner alt? Ja, så var det kur ved siden da. Så ja. Du vet, når han kom ut, så var vi en tynn strømtråd som
alle kun respekterte, men han skjønte ikke hva det var. Nei. Så når han liksom bala inn I den, så fikk han jo litt, sikkert et lite støt, men han hoppte da andre vegen, altså mot feltet. Ja. Men så fikk vi jo inn at han ville jo inn tilbake til damene sine. Ja. Han gikk jo bedekte, vet du. Ja, ja, ja. Så hadde vi en som gikk og bedekte en, og samme typen okse, og den koste seg fælt med damene, men så, da de var ferdigbedekte da, så er det, så låt de sitte, de var ikke interessert I noe mer sex. Nei. Og da ble de frustrert, vet du, der som øste. Ja, ja, ja. Så han gikk jo løs på noen biler og begynte å dytte dom. Nei. Jo, jo, to biler som en rygga da. Så det var... Ja, ut på vegen eller ut på parken? Ut på vegen. Og så han gikk ut I vegen og stoppet trafikk. Han var med mjølkekun, ut og inn. Ja. Og da var det 300-400 meter langs hovedvegen. Mm-hmm. Og da han gikk der, så bare kassen seg rundt, og så begynte han å dytte på... Det var to biler. Som var, skulle passere egentlig? Passere. Inge-Lise Engelsland var den som lei mest. Hun satt, jeg tror han hadde en pysjå. Og da han sette nakken ned og begynte å huske, hun var helt klar på at det var, dette var den siste øyeblikk. Hun var helt sikker på at det var over. Da den store oksen sto foran og bølja, og så begynte å riste. Så det, I ettertid så var det jo, jeg fikk ut reagert før han gjorde dette der. Men han gjorde ikke noe mer. Så gikk han unna, så gikk han videre. Men frustrert. Men hva kan du gjøre for å stoppe den da? Går den å dra ned av rumpa? Nei, det går I hvert fall litt. Nei, du vet du, helt ærlig. Det å blande seg bort I en okse som driver på slek, det ikke så enkelt. Det fordi de såpass sterke, og de har ikke noe forhold til seg egen vekt og våres vekt. Nei. Så du kan godt si det... De har ikke noe respekt for deg som mennesker. Nei, I hvert fall litt. Da var han så irritert. Så, men det endte jo med da at han måtte jo selvsagt etter hvert slaktes da på grunn av at han var ugrei. Ja, ja. Han ble litt dum, for å si det rett ut. Ja, mye ødelaget den på seg bilen? Det Nei, det var veldig lite, for han brukte, han var ganske mjuk I nakken, det var bare kjøtt, ikke sant? Ja. Så han la nakken inn og ristet dem, så tok han askoen og rygget den til vegen, men det gikk også fint, det var en ung gutt. Men han dyttet hele bilen til vegen? Han la ryggen ta, og det, han sto der, og så sa jeg, dette gikk fint, så jeg gjorde det vel, det sant? Og så jeg har ikke sett den, så det, jeg prøvde jo liksom å... Nå det greit, men altså, da det skjedde, så var... Ja, at jeg sov om natta, det var jo bare dumskap. Nei, jeg har gjort mye tull, vet du, August. Det har vært, det en del ting som I ettertid, det greit nå, men det har vært noe sånn nesten ting. Nesten ting. Ja, ja. Nyttårsaften stakk, altså Highland kun med lange høn av, ikke sant? De frasa nedover vegen. Ja, for de ble skremt av raketter. Ble skremt av raketter, og det litt problematisk, så det ja. Faktisk, men det synes jeg, det for så vidt, da må man prøve å gjøre noe grep. Jo, jo, jo. Men den gangen så trodde jeg skulle gå bra, de stakk nedover vegen da, og da fløg jeg og jagde Highland da, som fløg ned mot sentrum, nyttårsaften. Oh. Da stoppet en bil og lurte på om dyra støkket av. Du vet, det ikke rette spørsmålet på nyttårsaften halv ett, og Nei. Kuen flyg. Ja, og du kommer etter. Ja, og var for oss I Sissi, og da var det litt glatt. Det var faktisk ikke mye snø som jeg tror det hver jul, da var det faktisk glatt. Ja. Så jeg sa bare det veldig kort og brutalt, at det, nei, vi har vært på feiring, og vi på tur hjemme til hele gjengen. Jeg ble irritert. Hadde jeg hatt sten, så hadde jeg kastet den. Så, men han sa det, men han var jo bare hyggelig, stakkaren. Ja, ja. Jeg var spinsint. Ja, hvordan fikk du... Fikk de inn at der tilbake til der de var, og der de hadde mat, så det ja, var så, greit. Ja, men, så de kom til seg selv etter hvert. Så jeg tror de syntes det var moro. Gjør et pek med meg, da. Men I ettertid så var det jo... De ble jo redde, men ting roet seg. Så det gikk bra det også. Det går jo som regel bra til slutt. Ja. Ja. Men det har vært noen sånne runder da. Ja. Så du kan si, hvis du tar og summer alt, nå sitter vi og summerer litt, ikke sant, så blir det veldig mye, men dette jo over noen år da. Ja, ja, ja. Så det ikke så gærlig. Det ikke ukentlig ut på løten. Det ikke ukentlig ut på løten. Det noen dyr som stikker av nå. Jeg har hatt noen runder I høst, var det et par kalver, men det, folk fryktelig forståelsesfulle. Det de opptatt å ikke skal skje noe. Ja. Så det Det noen fare for at dyra blir forbannet på folk og begynner nei, å bli etter dem? Nei, vi har ikke. Det du kan si, dette med, for å si det sånn, som driver med avhold som gjør, så det en ting som helt avgjørende med storfe, det gemmytt. Okay. Gemmytt, rolige dyr. Det ser du ganske tidlig. Ja, du gjør det. Har du noen som litt avvikere, da, så ikke det bra. Du må ha snille dyr. Så vi har jo opplevd noen som blir ugreie, men det ikke bra. Nei. Det ofte at det noe, hvis du får noen skader. Jeg har opplevd, hørt om okser, en okse som gikk berserk opp I Trøndelag, han hadde faktisk noe greier med en testiklen sin. Ja. Og da kan du tenke seg mye selv og vondt det og få ikke fortært det. Nei. Så det merket de etterpå. Ja. Så det noen okser som gjør det. Han klikker skikkelig? Ja, han klikket ordentlig. Han ble ordentlig ugreie, han hadde smerter. Ja. Så det på topp alvor. Det noe så tullete styrke. Du ser noen greier på YouTube og sånn, og så det sånn flyger ned I sånn spanjola. Ja. Når du erter på en eller annen okse, og så slipper du ned en gate.
Så de folk har klatret opp etter vegga. Jeg fatter ikke at de dør. Nei, men det er jo det er en form for galskap, synes jeg. For de er, altså jeg har jo sett når okser har barket sammen to stykken. Ja. Det er noen krefter, så det er, du prater på å gjøre, hva skal du gjøre? Du får ikke gjort noen ting. Nei. Altså du må vente til de er ferdig. Ja. Men det er noe, vi har sett dem har rikket på loven, gamle loven hjemme, rikket den ene oksen på, ordentlig sånn, så du så at det liksom bevegde seg litt. Svarer litt. Ja, det sier jo litt om loven nå da. Oh. Men det var faktisk, det var noen utfordringer med det altså. Ja. Så han, gamle diplom, han var snill, men han liksom klødde seg, da lurte jeg noen gang på om det skulle gå gærlig. Ja, det lå å rive ja. Hele dritten. Det er helt riktig. Ja. Men vi var inne på jul da. Det som er alltid sånn påpratet i fare for at vi begynner å bli gamle og grinbittere, er liksom, altså, jula er ikke det det jo en gang var. Det blir mer og mer sånn handelsstanden som har tatt over jula og kjøpepress. Mm. Har du gjort noen tanker rundt det? Ja, det blir det, og det tror jeg på en måte er. Derfor så er jula er vel tid som liksom skal møtes da og ha det ordentlig. Og det, unnskyld, det har jeg vært med på, at det var at vi hadde tid som vi... Du har vært med hatt ordentlig, liksom. Hatt ordentlig. Nei, men jeg så på jula som en fin tid. Vi hadde faktisk det, men samtidig så er det jo en gang slik at det er mange som ikke har noe ordentlig jula. Ja. Folk som er alene, ja. Og det tenker jeg faktisk på, ja. At det er de som da nesten gruser i et julekveld. Mm. Så det at noen lager arrangement i Løten, så har det jo et arrangement på, både på nærstasjon, og nå tror jeg det er på Bønnes hus, hvor de folk som har lyst til å komme dit julekvelden kan nå til å komme. Ja, det synes jeg er stort. Ja, det er litt lurt. Det er lurt, for det er ikke, og så er det, vi har en tendens, hvis du ser på media, så er det liksom du ser en del av seg kjendiser våre, så de koser seg, og de aldri gleder seg. Ja. Det er ikke sånn da, vet du, støtt. Nei. Men det vi vokste opp med var for så vidt at det var god mat, og at vi møttes at bestemors gjengene på lille julaften, og åt der, ja. Og stal matchermannen hennes, for det, hun hadde et eget rom for det, og da var det en sånn liten sånn krok på toppen som hun hadde låst at, så vidt vi skulle komme inn der, men det fant vi fort ut at gikk han og lirket av med en stokk. Ja. Så åt vi opp marsjbanen hennes da, så den var oppet i en lille julaften, så det hun skulle servere i jula, det var jo borte. Så det var sånn tradisjon? Ja, det var tradisjon litt på det. Så, ja. Men det var god mat, og det var å møtes da. Det er jo på en måte det litt familiære, det ligger jo... Jeg synes jo det er stas. Ja. Men sånn som nå så er det, du vet jo selv når vi blir så gamle som oss, vi har jo alt da. Ja, hva kan du ønske deg til jul liksom? Nei, da sier du støtt snille unger, da, men da er unger så store, så det er for sent. Snille unger. Nei, og så kan du blage mye. Nei, det er et godt spørsmål. Nei, Hva kan du gjøre for å komme tilbake til en god... Altså, jula blir jo mer et sånn gavehysteri. Ja. Og jeg tror det er mange som kjenner seg igjen i det, at de har store familievenner, unger har venner og sånne ting, og så begynner det å bli liksom, du skal gi en gave, og så ser jeg kanskje det er 200 under gavene eller noe, så følger et ord av det, så er det 10, 15, 20, 30 stykk du skal kjøpe åt. Mm. Og så blir det egentlig mer enn det du har råd til. Og så er det et jævla dårlig bytte, for ofte så får du ikke de tingene du ønsker deg. Nei. Altså, du kunne brukt de penger selv på å kjøpe nye gardiner, eller en ny stekom, eller oppvaskmaskin, eller hva du trenger. Men i stedet for så bruker du da penger på å gi gaver, og så kjøper du gaver til folk som de egentlig ikke trenger de gavene, og så får du at gaver du ikke trenger. Det er riktig. Eneste som tjener på det? Ja, det er hans da. Ja. Ja. Men da kan du si, for noen år siden så var det, og det var bare flaks. Det var et eller annet vi skulle prøve å finne på med noen unger og noen andres unger. Ja. Og da ble det bare tull alt, så det endte med at jeg tente bål på plen på vinteren. Ja. Og så fikk de pinner, og så stekte de pølser. På julekvelden? Nei, det var ikke julekvelden, det var i forkant. Ja, forkant. Det også var stas. Men det akkurat julekvelden, så tror jeg tror nok at vår generasjon, så tror jeg at det er å bli bedt på noe. Mm. Hvis jeg skulle få vært noe, så vil jeg be, altså vare sammen med noen. Prate, sånn som vi sitter og prater nå, det er jo hyggelig. Ja, det er trivelig. Ja, det er trivelig. Og det er på en måte, er du sosial, så er jo det det store. Hva du får, altså, og ikke misforstå, det å få gaver, det kan jo ikke undervurdere det. Men gaven, den største gaven, det er å møtes og si at hvis du ikke har familie, er det noen venner du har sett stor pris på eller andre? Mm. Det er jo en greie, altså, dette her at du kan kose deg, og noen har jo bikkjer og katter, og det er noen som koser deg med det også, men altså, det at det er koselig sånn som du synes er ordentlig, ja. Og det bør ikke koste noe. Problemet er jo ofte med sånne høytider, da, hvis du er type litt sånn ensom Anton, at du ikke har så mange rundt deg, ja. Så føler du mye mer på det når det er bursdag, når det er høytider, For da blir du, altså du kan jo på en måte leve med at du ikke har så mye familie og folk rundt deg ellers av året. Mm. Men på de høytidene når alle andre sitter liksom samlet ihop, det er ganske sprøtt. Men da skal du tenke en ting.
Det er også mange som krangler og sløss julekvelden. Derfor så får du tenke på dem. Ikke tenke på dem som har det bra, for det er faktisk, vi er jo, det er akkurat som en vinterferie, det vet du, at alle er på hytta. Nei da, det er ikke mange prosent som er på hytta. Nei. Og det samme er julekvelden. Det er klart, det er fryktelig stor prosent som sikkert har det bra, men det er nok skilsmisser og krangling og bråk med unger som skal hit og dit, og hvem som har gitt gave til dem. Har du tenkt på det når du kjører gjennom Oslo, og så ser du seg høyeblokken, så ser du alle seg vinden, så vet du at inni hvert vindu der, så er det en individuell historie, noe med drømmer, håp, og det er små og store, og det er fulle folk, og det er kranglete folk, og det er folk som... Og så tenk hvor mye historier det er en sånn høyblokk. Godt sagt. Så kjører vi bare forbi det. Veldig bra. Det er litt sprøtt. Veldig bra sagt. Har du tenkt over det når du står i det? Nei, men nå tenker jeg på når du sa det. Det er helt sånn rart. Det er artig. Vet ikke om du har sett det ene som hadde på gamle kontoret, sånn bilde av New York i gamle dager, ser du en sånn høyblokk, ser du masse sånne hus ja, der. Så der sitter en sånn skelle, sånn akkurat som meg, som har noen storhetstanker og en drøm. Ja, og kanskje ikke har nål deg i veggen, men... Har noen drømmer. Ja. Visjoner. Ja. Men det som også gjør at i huset for noen år så var det hun Tone Damli sto frem med sin jul med familie og kos og nus og det var ikke måte på, så sto de se og hør etter jula at hun hadde et nabokrangling så det var ikke lenger unna der altså, vi er vel litt sånne og så er det, jeg vet ikke men, og så stiller ikke den høy med regningen som skulle være betalt og det er jo en del slike ting, altså, vi er jo med du og jeg som driver i den bransjen og fy søren, jeg kjenner jo det nå før jul, det var ordnet opp nå og det er noen som skal, herregud i bil og det er jo, altså jeg tenker regningen, ja, og mye tid det tar i huet, hvis vi hadde fått frigjort den energien. Å, fytti rakkeren, da kunne du gjort mye rart. Jeg kjenner deg litt lettere i dag, for han Roy dro unna noen hundre tusen i dag. Ja, men det er bra. Og betalt ut noen regninger. Ja, det er bra. Det er litt kjett, for det har vært gjerne stas å ha hatt de penger selv, men ja, så er de regningen betalt, så ser det som at regningsvåken... Og så husk på en ting. Penger er kun et middel. Du får ete dem mett bare en gang. Altså, når du er mett, så er du mett. Ja. Og du kan hige så mye du vil, og det har du kan få kjøpt deg noen drømmer og visjoner og alt dette der. Men det er en ting, det hjelper ikke. Altså, uansett, hold på så, så er dette med penger, det er litt oppskrytt. Nå blir dette litt sånn fattigmannstrøst da. Men altså, det er litt oppskrytt, for at det, du kan si da at de har gjort noen forsøk med folk som har vært i lånt med det der. De er lykkelig litt av stund, og så blir det liksom kjett allikevel. Altså, problemet er konstant. Ja, de kan fort bli blakke også. De kan fort bli blakke. I hvert fall sånn i USA, som for de er på en måte ikke vant med å hantere de midlene, og så brenner de dem. Og bruker de ikke som et verktøy. Nei. Men altså, at det er trått, altså hvis det er rett og slett lutblakk, så det er jo ikke... Det er en ærlig sak. Ja, men det er jo liksom ikke oppskriften til lykke det. Men hvor mye penger trenger den, tror jeg? Hvor mye over trenger den for at... Altså, når blir det for mye? For hvis du gjerne bruker en del kapasitet på å tenke på hvordan du skal få tatt regningen, så tror jeg det er sunt. Ja. Jeg beklager å si det, men for min del så er det i hvert fall sunt. Ja, holder deg sulten da? Nei, unga skal ikke være sultne. Nei, holder deg sulten som menneske på å produsere? Ja, det gjør det også. Er det på en måte at du har fokus på noe som er relevant, i stedet for å begynne at hjernen begynner å tulle med alt mulig annet sur, ja, og irritere seg over naboen, så du kan si at noe er sunt, men det å få betalt regningen sine, så noglund til rett tid. Ja. Jeg har jo vært i 80-årene, så måtte jeg utsatte mine regninger. Det var jo det grudde meg noe fryktelig. Ja. Og det hender at jeg må gjøre nå det, og så ringer og sier at jeg beklager, men nå tar det noen dager ekstra. Og det er jo forferdelig ubehagelig, men jeg har lært en del triks. Mm. Det lærte jeg en del i 80-årene. Du ringer aldri og utsetter regningen på mandag. Ok. Nei, og ikke fredag. Nei. Og heller ikke tirsdag. Du ringer onsdag, torsdag etter lunsj. Hvorfor det? Nei, for at når folk er mettet, så er de mer positive. Ja. Sultne folk er grinete. Fredag skal de hjemme til noen avspasserer. Mandag er de grinete etter helgen for at det gikk etter slik som de hadde trodd. Ja. Tirsdag er en sånn bob-bob-dag. Onsdag ettermiddag, da går det mot helgen, og folk har fått ete en god lunsj. Mm. Og hvis du hadde visst litt hvordan syklusen var på Sadame, så hadde det vært fælt det også. Ja. Men det gjør at det faktisk, du får mer positive svar. Ja. Onsdag etter 12 og torsdag etter 12 får du mer positive svar. Men stort sett så nå virker det sånn. Hvis du på en måte tar opp luren og ringer og sier fra, ja, så er det jo aller fleste positive til de er positive. Så lenge de skjønner at han er ikke ute etter å bølge. Nei, det er klart. Og det er jo, men som jeg sier, da er det et ord da. Mm. Men jeg har inntrykk til at stort sett så folk vil jo prøve så godt de kan. Det er, er du ordentlig på her da, så blir alt kjett. Da er det jo slik at du slutter å ta telefonen slik. Og det å klare å stå i det og si at nå må jeg ta meg sammen, nå må jeg gjøre det. Ja. Jeg husker jo at det var slik at du venter for lenge. Ja. Og så får du som regel et svar at du kunne ha ringt før. Mm. Så det, men så er det klart, hvis du har opplevd en dårlig samtale, det opplever
det en gang. En som var rett og slett, unnskyld, litt sånn bøllete, ja. Og det fryktelig ubehagelig, som rett og slett likte å pine litt på det. Ja. Og det sitter med en dag I dag. Ja. Så jeg har fryktelig respekt for folk som dårlig råd. Jeg har veldig respekt for det. Ja. Jeg har hatt fryktelig mye, og det var, og sånn som igjen, når jeg vokste opp I 60-70-årene, så var det lite penger. Mm. Jeg vet I hvert fall hjemme, så var det lite penger. Vi hadde mye mat, men det var jo lite penger. Det var jo mye blakke, da. Og det I 80-årene, og kjøttfe, vet du, jeg drev med det, og det var lite penger. Ja. Så jeg, det var røve tal I regnskapet, år etter år, og du måtte prøve å være optimist. Så har det jo gått bære etter hvert, men jeg får si det som den gamle traskusken Asbjørn Mela, det godt å ha opplevd å rest fra Bjerkebanen og hatt 50 kroner det eneste du har, så skal du helt ned til Skien, og bensin koster 70-80. Det faktisk sunt. Ja, for det å få alt servert, da blir du bortskjemt og jålet og alt mulig, og arrogant. Og det det verste jeg vet. Ja, det jo ikke bra. Det fælt, vet du. Nei, dette hvor mye penger han trenger for å være lykkelig, Nei, det det som var spørsmålet ditt. Ja, det trenger jo ikke å ha med penger å gjøre, men jeg innbiller meg på en måte at hvis jeg har hatt en viss sum da, som kom inn på privaten hver måned, så at jeg på en måte har hatt litt overskytende hele tiden. Ja. Så jeg tenker sånn, rikdom for min del at du på en måte har penger til å betale regninger og sånne ting, og dekke primærbehovet hjemme. Mm. Men også at du kan si at nå har vi lyst til å ta en weekendtur til Paris eller et eller annet sted, så kan du bare gjøre det uten at det på en måte går utover noe for ofte. Så hvis, det vet du også, når du driver selvstendig, hvis du tar en ferietur, så får du litt juling etterpå som regel. Ja, for du har egentlig aldri råd til det. Man sier at nå har jeg jobbet så mye, og nå skal jeg unne kjæring og unger, nå tar jeg oss en tur. Og så tar vi julingen når vi kommer hatt. Ja, nå skal du ha med dårlig samtidig, forresten, det kan være 5 dager, så det har du lykkes med, for det det samme der også. Ja, ja. Men nå fikk jeg litt drahjelp der, for jeg skulle gjøre en jobb for noe, men det var, jeg kinnet det. Men jeg har tenkt mye på det, jeg har aldri gjort det før, og nå skal jeg ikke sitte og moralisere det. Men du har tatt på seg varmere, så reser på Nordu og griller pølser, liksom. Altså, ikke... Ja, men kan det jo være like bra det. Ja, eller reser på en... Altså, behøver vi ikke å gjøre noe store, og det å reser til Paris en ting, men det utrolig. Jeg har faktisk reser til Trysil noen ganger. Ja. Andre reser til Trysil, og så har vi overnatt på hotell der og gått litt turer I skog og mark. Det har jeg vært for dårlig på. Sånn, altså, jeg har jo fartet litt I Norge, men jeg tror kanskje de største minnene jeg har da, eller altså, det når jeg rest utlands og Vørenstaden og sett andre kulturer, andre lukter, bare oppe tidlig om morgenen, og så bare hvis du setter deg på en scooter I Bangkok, så dreier du sånn 4-5 på morgenen, og ser alle driver og gjør til butikken sin, og de griller kjøtt, og de driver og slakter, og krydder, og alle disse lukten der. Ja. Det noe kanskje det som har gjort mest inntrykk på meg, tror jeg. Ja, men det skjønner jeg. Så det noe, liksom, noe jeg kunne tenkt meg, så har jeg hatt liksom, at den har muligheten til å gjøre dette litt oftere. Da. Ja da. Og ikke minst at den har nok penger til at den kan også ha kanskje flere kollegaer, sånn ikke lyt være på jobb. Alle dager. Alle dager. Men du ser jo det så her, jeg pratet med en I går som hadde vært I Kina, ja. Og så mye folk. Så, helt sykt land. Det helt sykt land. Jeg har aldri vært der, men det hadde gjort fryktelig inntrykk på henne. Han var besøkt noen bønder og slikt. Ja. Men så kan du ha det motsatte, sånn som en Østland, altså gutta som går til Sydpolen og Nordpolen og alle steder. Det å imponere med at de klarer en ting, det fysiske. Det skjønner jeg at det går en trensjobb til. Men det psykiske å gå der nesten alene, det røft. Det røft. Da, hvor tanken da? Da hjelper det ikke med regninger og ikke har du med det, telefoner som vi har vært avhengig av, ingenting. Det er imponerende. Ja, det kult. Du må jo ta en tur til Kina da. Ja, jeg burde gjøre det. Du må oppe på muren en tur. Ja. Jeg har vært der 3 eller 4 turer. Eller såpass? Ja. Yes. Så, du liksom bereist, du da. Nei, litt rart. Jeg har vært heldig. Det var I Arvika, jeg da. Ja, Arvika, ja. Nei, da du. Så, nei, men Kina, altså eneste sånn, Shanghai, der snakker du mye engelsk. Mm. Og kurant og navigere. Beijing så det ikke så mye engelskatt. Nei. Så det varer, og så kommer det liksom ut I Wuhan og så andre distrikter enn der, så du kjørt, da må du ha med en tolk. Og det sånn asiater flest, yes, sier de. Yes. Uansett så det yes, ikke sant? Så blir det et eller annet da. Ja. Men klart, det var kanskje noen beter av den muren der som jeg synes var, ikke var sånn turistfelle, men det litt viktig at du ikke kommer med turistfeller, for der det skikkelig turistfeller oppe også. Ja, det skjønner jeg. Blir du lurt? Ja, de prøver. Ja. Jeg ble lurt skikkelig en gang I Beijing, og en Tommy var nede der. Det lurer på om da det var OL nede der, ja. Ja, 2008. Og så satt vi satt på McDonald's, så klart. For det må jo få et sånn normalt måltid innimellom, for du får jo servert slanger og larver. Og alt mulig. Ja. Og så når jeg med, så jeg har vært på en sånn fabrikkbesøk da, og da det om å dytte deg mest mulig, ikke sant? Så samtidig om det noen som bor som snurrer rundt, og så dytter de på deg, ikke sant? Og så ser du når du putter en sånn orm inn I kjeften min og jeter, så blir det helt stille rundt bordet.
Bare sitter og venter, og så ser du det ingen av dem som eter det selv. Nei, nei, nei. De bestiller det bare for jævlig. Blir litt sånn rakfiskaktig, ikke sant? Ja, ja. Og da er det å sitte og vente etterpå da, om du må på dass eller ikke. Men i hvert fall så satt vi nede i kjelleren på en sånn McDonald's-greier, og så kom det noen, et slags sånn kjærestepar, snakket jækla bra engelsk, så satt de med noen studiebøker, og dere leste litt og ordnet, liksom var veldig sånn interessant, ja. Og så ville de lure på om de kunne spørre oss noen spørsmål hvor vi kom fra, for de drev studerte engelsk, og skulle på en kunsthøyskole i München og noen greier, og bla bla bla. Jævla trivelig gjeng. Og så når vi var på tur ut, så lurte man om de lyst til å komme og se på noe av det de lagde. For de malet jo sånn, ikke sant? Det var maling på fingre og alt mulig. Ja. Drog oss inn i en sånn liten sånn der avhuke, inn i sånn baki der. Så inn i et sånn galleri. Og der, altså det var sånne akrylspar, og det var malekoster, og det lukta liksom. Ja, ja. Så vel at de drev malte der. Mm. Så vi kjøpte vel vi et par maler selv. Den kompisen min var ikke veldig gira på å være med på det, for han syntes det virket litt fishy. Men så tenkte jeg, vi må bort og se, ikke sant? Og tenkte, jo, kan jeg kjøpe noen bilder? Det var ikke all verden. Jeg tror jeg betalte 250-300 kroner for et sånt bilde. Jeg tror jeg ga det bort når jeg kom. At. Men det var jo verdt og greit. Og så var vi oppe og så på noen fabrikker, og så kom vi ned, og så dro vi på The Silk Market. Kom der i morgenen, og der så jeg maleriet mitt. Til 10 kroner. Og det var hundrevis av dem. Ja, men du hadde råd til det da, August. Ja. Ja. Men poenget var at de så meg, for de lurte meg så godt. Ja, så jeg følte at jeg gjorde en god ting. Ja. Altså, dette er noen folk som... Men da har du denne kulturen, da. Ja, ja, ja. Og de er like blie. De er like blie, vet du. Ja, det... Nei, altså, så jeg synes det var liksom, det var en skår. Ja. At de klarer å lure meg så godt, for jeg følte liksom at nå var jeg med å bidra til studietiden, de som ditt og alt. Og så, før vi drog, så var jeg nede på McDonald's igjen. Og hvem kom der? Da satt de og heklet med noen andre, ikke sant? Ja. Og da futta jeg ta, da. Ja, så da tok du dem da? Ja, ja, det låste seg helt for meg, ikke sant? På engelsk, og hudda går det der, og begynte å hale og slite i dem, og det var, så han kompisen tenkte, nå blir vi arrestert i Beijing, ikke sant? Ja, det er ikke verst. Ja, så jeg fikk laget skikkelig levende. Smørje? Ja, ja, ja. Det var sånn, alle på Mac-eren var klar over at dette var noen svindlere. Så, men det er jo litt skummelt, for det er jo ikke støtt, det kan jo hende at det blir litt språkvansker med politi. Ja, nei, det er ikke bra i hele tatt. Det er ikke bra i hele tatt. Innlandets heftigste burger, Silveren, får du kun hos Silverok. Silverok ligger idyllisk til på Nes, midt i Mjøsa. Nei, ja, det er, russer og kinesere har jeg respekt for når det gjelder. De har, og så er det at vi skal, vi har jo vært litt sånn verdenspoliti, ja. Men innimellom så er det noe som heter feifer ega dør, og det ser vi nå litt på en del saker vi har selv, ja. Og så får andre ordne litt for seg selv. Det er greit at vi har et verdenspoliti, men at vi i Norge skal liksom stikke oss for mye fram. Jeg tror vi skal tenke litt på at folk får ordne opp litt, og så, vi ser jo det som ser i Hong Kong. Ja. Det er ganske spesielt. Ja, jeg har men ikke følt, men var det dere demonstrerer om det? Nei, det er jo frihet og demokrati, det er jo for så vidt. Ja, for Hong Kong lå jo i England før, og ja. Så ble det tatt av Kina seg, ja, ikke det? Ja, det var det. Så det er jo en del, jeg bare ser at jeg er ganske imponert over de ungdommer som virkelig står i det som de gjør, for det, ja. Der er det noen utfordringer med hva som kan skje etterpå, tror jeg. Det som har, hvis jeg har forstått det rett, det var i vinter, så var jeg en tur i, er det Sanya? Det er en slags type... skal si Kina svar på Kalifornia. Akkurat. Så er det en øy som er bygd opp, som ser litt sånn amerikansk ut, ja, oppbygging og sånne ting. Ja. Så er, for det er fryktelig med kineser med penger. Millioner av dem som reiser da ned der, så har de feriehus. Og så hver 300 meter nå, tror jeg, så sto det kamera, ja. Som blitse. Akkurat. På taxi når vi kjører det. Ja. Jeg tror ikke det var mer enn 300 meter hvert kamera. Nei. Men det de sier da på disse kamera der, så er det sånn ansiktsgjenkjennelse. Akkurat, som ser hvem du er en. Ja, og på ansiktet så regges de, der har vi kveken. Og hvis du går over på rødt lys, kjører for fort, så blir det registrert, og så blir plutselig togbillettet dine dyrere, strømmen blir dyrere, så de bøtelegger deg hvis du er en dårlig borger. Ja, akkurat. Og det er ganske sprøtt. Så jeg så ja, når du kjører på kvelden, så blitser det opp sånne LED-lamper. Ja, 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 ja. Og taxisjåfører, de har holdt fartsgrensa hele tiden. Ja, ja. De må oppføre seg som folk. Ja, de måtte oppføre seg. Men kanskje, ja. De drifter Kina som et foretak. Ja. Altså, Kina blir driftet som en bedrift. Men har de noe valg? 1,3 milliarder. Har de noe valg? Altså, det er jo tydelig at det er en disiplin der. Det ja, ja, ja. Var det inntrykket jeg hørte om som ja. Er der ellers. Ja, ja, ja. Og det er klart at du må vel avhengig av det. Ja. Mye var det der, mye hadde de. Om det er 1 eller 4 millioner. Det var 1 eller 4 millioner, et eller annet sånt, på hver side av Kina, med soldater. Akkurat. Også forhold til det å flytte troppene, så har de der, hvis jeg har forstått det rett, da må du ta feil der, men de legger ut vegbyggingen på anbud. Så da kan du og jeg
bygger vägen, mm. vi lägger ut för det mm. och så får vi sätta upp bomstationer så får vi pengar i efterkant. Ja. Sånt sällom och då bygger de ut men de lyskryssar där. När liksom från ena sidan av vägen till andra sidan så börjar snacka fotbollsfält nästan. Och poängen var att de har lagat infrastrukturen i Kina så de kan flytta 1 miljon soldater från ena sidan till andra sidan. Så. Mm. Och då fick de nedbemanna gränsposterna för då vet de att de kan flytta över 1 miljon man därifrån ja, ja. Till dit. Rimligt snabbt då. Ja. Men de, den där bredden på de vägarna och de vägutbyggningen är helt sjukt. Mm. Går in på såna tågstationer. Stölelsen på dörrar på rulletrappor allt samma. Mm. Alltså det sluker 100 000 av människor. Men det må det göra. Ja, nej, så klart. Ja. Ja, nej men de är flinke, vet du. Ja, dritfast. När du står inne på tågstationen och ser på det där, det är så fascinerande. Ja, du kan ja. Bara sätta dig ner med en kaffekopp mm. och glo och så ser du hvordan folk alltså ja, ja. Det är så mycket folk som transporteras runt överallt. Och så är det inte någon böll. Men har de inte någon sån lyntåg som går i 400-500 km? Jo jo jo. Mm. Det är jag var med kört det gick så det ule. Ja. Så jeg tror det låg upp en 390 km i timmen eller något. Det vinner vi fort. Men god service, serverte mat ombord ja. Där och ordna styra och fina säter och så det var en behaglig måte att resa då. Ja. Så det som är lite mer intressant är när du kommer en gammal sån hajes eller ett annat mm. om du ska ut på bygden. Då då börjar det bli när de kör och när så är det väga och ordna styra. Bönderna har inte med 6-7 mål att lägga, de har inte så mycket som de linjer sig på. Nej, jag tror det är ganska små grejer. Ja, ja, så ja. De ja. Alla har en gris och ja. Ja, så de är flinka och drifta. Utnyttja och drifta och laga ja. Bruke det de har. Ja, och det är ganska mycket liv ute på bygden där för ja, den där enbarnspolitiken, det har ju utgångspunkter igen, hvis jag förstått rätt, vore inne i byen. Mm. Men ut på bygden så har du fått lov att ha fler unger för att driva med gård, så trenger du også arbetskraft. Så det har vært litt anslutt da. Ja, ja, så de har flere unger, ja. Ja, men hvis du sokner til en eller annen by, så går det ikke. Ja, ja, ja. Og så forstaden der, det er jo, du kan jo, den forstaden inne i Beijing, det er mer mennesker enn det er i Norge, liksom. Jeg har ikke på det. Ja, det er rart. De husene, vet du, blir matt, det er matt inn der. Ja, de spør, altså, mange vi har i Oslo, så er det nesten så vi må legge på en null for å føle at vi, altså, det er jo 7-8000, vi er jo, men det, samtidig, det er sånn vi er, vi har det sånn. Mm. Og det ære være, vi bor jo i et fantastisk land, så jeg tror uansett, så vi er veldig privilegiert oppi her. Ja, ja, vi får se på arbeidsforholdene der kontra her, så. Ja, så jeg tror, på fabrikken der, så er det ganske tøft, altså. Jeg tror det er lite LO-årslekt der, jeg tror det er lite... Ja, det er ikke noe, nei, du ser, de liksom driver med lakk og sånne ting, liksom, så de har nok flaks hvis de har en papirmaske, ja. Ja, ja de blir ikke tatt hensyn til nei. I det hele tatt. Så sånn sett så får vi være litt glad vi bor oppi her. Litt ydmyke. Ja, litt ydmyke, det er helt riktig. Vi må ha litt ydmyke. Hvordan andre land har du vært, ja? Nej, det är du har Kanada? Ja, det är USA. Ja, vi Kanada, USA. Vi finns med köttfe då. Ja. Och så ja så Texas är ute i något eget land, men där de säger det texanerna säger ju det liksom det är Texas och resten av Amerika liksom. Och så Texas? Nej, det är ju Texas då, men det är i Texas. Ja, det var Texas, det var jag syns det var lite artigt att se det. Det var det var digre biffer och pommes frites. Våldsamt med mat då. Skikkelig. Ja, och så är amerikanerna lite mer de hade någon tant hade nya tänder och sånt och digre tänder och sånt och så var det, det ja, så det gjorde lite intryck på mig. Da han kom igjen der han var, han hadde det. Men, satt nei, inn store tenner? Ja, i hvert fall. Du, det litt sånn ironi da, men det jo mange som gjør det her også, som skifter både tenner og ordner. Ja, ja, ja. Han hadde satt inn litt store, synes jeg, men det noe hans problem. Men han var en hyggelig mann og serverte mat og sånn, og vi fikk se på dyra, så det var bra det. Ja. Så det var artig at vi var der, så var vi på en sånn der, kan du si, en sånn litt sånn western-sak, hvor vi, altså rett og slett sånn som du ser når vi ser på gamle western-filmer, ja. Så var vi såkalt cowboy et par dager da. Du fikk være cowboy? Det var litt stas da. Vi er jo der, vet du, Bonanza, det er jo store... Fikk du våpen på det også? Ja, det, nei, jeg fikk ikke våpen, og det tror jeg skal være glad for. Men vi fikk lov til å ri på hester som var sikkert lei oss som ikke kunne ri. Ja. Men det var litt sånn bonanza-sted, hvis du har sett bonanza. Ja, ja, ja. Ja, ja. Så det med Cartwright og alt det der, de var ikke der, for de er jo borte, men det var artig å være med på det og se. Ja, tråkket det opp i fjellet og overnatte fjellet? Tråkket opp i fjellet, overnatte ikke. Vi overnatte på det. Du kokte bønner og stekte bacon, eller? Nei, vi gjorde ikke det. Så det var egentlig litt, vi åt grei mat, men det var på en litt sånn, kan du si, litt sånn pensjonatspreg. Men også lå vi litt sånn lurvete positivt da. Altså ja, det var jo, det var stas, det eneste, alt ble møkkete, det var støvete der. Men da har vi da opplevd det da, så ja. Det var, jeg synes det var skulle fint. Skulle sette på prærene og støve litt av buken. Ja, da ble det. Og så den blekkoppen du ser på cowboyfilmen, ja, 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 ja. Og liten klunk whisky oppi der. Og, ja, du vet, vi gutta er jo der med en gang cowboy-indianer, det er jo greie det. Og det tenker jeg på, jeg spør jo, jeg tenker jo mye på det, det tenker jeg faktisk på når jeg er på prærene i Kanada, at det er ikke så mange år siden. Det var cowboy eller indianere der.
Altså, det er, altså tidsperspektivet, vi er jo, vet du, ikke sant? Altså, vi har jo plasser som oppstod under vikingtid og alt dette der, men her er det spørsmålet om et par hundre år, så var det helt noe annet. Ja. Ja, det er ikke så lenge. Nei, ikke så lenge, så, vet du. Så den amerikanske historien der er jo ung. Men på 1800-tallet, da var det cowboy-tid. Ja, det mener jeg det var. Ja. Og, men om de gikk bevepnet, jeg har tenkt mye på dem, det orealistiske det her. Vi har jo sett litt mye klinteren, ikke klintist, jo ditt sant. Vi har sett mye, det er også et spørsmål om mye som var sånn. Men at det var røffe forhold i Vesten, det tror jeg nok. Ja, ja det tror jeg, har jo hørt noe rundt det, at det var liksom sheriffen i visse byer, så var det påbudt å gå med våpen. Ja. For eneste måten å regulere de outlaws da, og de kriminelle, var at alle var bevepnet, for da var det ikke så lett å gå og bølles. Men hvis du også hadde en pistol, da, så var det ikke svart å prøve å loppe deg for peng. Neida. Eller jukse i poker. Neida, det er riktig. Ja. Og så var det jo liksom, jeg har jo søskenbarn til nå juge, det blir altså brødre til min bestefar. Ja. Anders, han var jo dum. De reste jo til Kanada og begynte der, kan du si, og drog seg mot Vesten for å da få land for å starte som bønder. Ja. Og da er det avkommet rom som er der nå, så det er fryktelig mye sånn. Ja, det er mye norske blod, tror jeg. Mye norsk blod. Det er det. Visste du at det var mye nordmenn som flyttet over til Russland nå og begynte på gardbruk? Nei, det visste jeg ikke. Det var vist en greie. Ja, hvis den går på utdanningsmedisin, så var det mange som reste over til Russland og begynte som gardbrukere. Det har jeg aldri hørt, faktisk. Nei, det er interessant. Ja, det er, så det er mye norske og tyske avstamninger i Russland, da. Oppe i Sibir og sånn, så har du noen vanvittige områder med mark, vet du. Ja. Det er helt sånn der... Sånn men det har jeg ikke hørt, det er litt interessant, for det er, den historien har jeg liksom ikke fått med meg. Nei, det skal vi se om vi kan finne den neste gang. Ja, for det er litt, historien er jo interessant, det er jo... Kjempe. Så det var ikke bare at vi dro til Amerika. Nei. Du fristet lykken på Russlands side også. Akkurat. Så, og det er jo også en del europeiske karer som driver stort med jordbruk i Russland nå. Mm. Van Putin der, han er ikke så hardt på å beskatte jordbruk. Nei, klart. De er interessert i å dyrke mest mulig jord. Mm. Så jeg har jo en kompis som har noen mjølkkur og greier oppe i Sibir. Ja. Båten tar Uranfjellet oppi der. Ja, vel. Og han sier at han får bedre betalt for mjølka i Russland enn gjør i Norge. Ja, det er ganske spesielt. Ja, og så er det kanskje det han likte best der da, var at på en måte postkassa sang på veggen. Det var så sjelden du fikk regninger der. Altså, den var nesten ikke bruk. Så det var liksom en gang eller to i året du åpnet den der, men det var liksom han Putin var ikke så hard med å sende ut skatter. Nei. Så det gikk av. Nei, da, det er jo det de ser, disse amerikanske bønder i dag sier om Trump også, at den har regulert, tatt vekk en del reguleringer, så det går liksom litt greiere, de har mindre papirarbeid, som jeg skjønte da. Ja. Men samtidig så vil jeg jo se at de, det kan være litt ensomt både borti Russland og borti Amerika når det blir langt imellom plasser. Ja da, du får en litt annen kultur. Da, så, sånn sett er vi litt mer privilegert her i Norge. Ja. Nei, da, hvis du går på YouTube, så ligger det, jeg kan se om vi kan finne noen linker å sende opp. Der er det med noen karer både fra England, Holland, USA, som har begynt stort og tjener godt med peng på å drive med dyr i Russland. Akkurat. Og det er sånn de rir rundt med hester og stikker dem med penselin eller hormoner eller hva de driver med. Så det er skikkelig full gass. For det er jo litt så greia merke. Jeg synes de er fryktelig flinke med dyra borti der, men det som jeg er fryktelig heldig med i Norge er at medisinbruken, vi har en helt annen... for det er forum på hormoner for å få det digre. Ja, de gjør det sånn. Og det er på en måte det som når vi er og ser, så ser vi jo det at de har en sånn ganske stor dunk med avfall etter medisinbruk. Ja. Så det med hormoner bruker de, og de bruker og mye mer penselin og slik enn det vi gjør. Vi bruker minimalt, så det kan du si og du vil om mattilsyn og alle sånt, men at her er det såpass gjennomregulert at her er det begrenset hva du får brukt, og det skal være glad for, så du kan si vi har en del fordeler i Norge når det gjelder slike ting. Men de som hormonbehandler dyra sine, mye har det å si på tilveksten, tror du, på dyra? Du vet, der ligger det som er at det blir så stort kvantum med dyr. De har disse feedlotter med mange tusen dyr, så at hvis du får ut $10 ekstra per dyr med den hormonbehandlingen, så betyr det ganske mye penger til slutt. Ja. Jeg tror det er det som gjør det, men det er det økonomiske, og det står i en serie av statistikker, så står det «Give $1 and get 10 back». Ja. Men prinsipielt så er jeg selvsagt imot det. Ja. Altså, veksthormoner og hormoner, det trenger vi ikke. Og det er, jeg tror ikke det er bra heller, men de gjør det, de har en litt annen kultur for det. Så som klimagreier nå, da, så blir det sikkert ølet fram, da, for da får det mer kjøtt av en promp. Ja, det kan du si. Du får mer ut av graset. Ja, det kan du. Ja, da. Ja, kanskje det. Da, i stedet for å ha liksom 10 som går og promper på 100 kilo hver, så har du 1 på et tonn. Ja.
Jeg ikke helt enig i det, for at jeg skjønner hva du skal frem til, men så kan du si en annen ting. Hvis vi begynner å ete kun grønt, ja. Så går vi med bakblåst da. Ja. Og da spørsmålet om det noe, jeg vet om det mettet det, men jeg tror vi kommer til å fyre av noe fryktelig. Så det hjelper jo ikke det, altså. Jeg tror at, så det du vil frem til at vegetarierne er noe miljøsvin? Nei, det skal jeg ikke si. Jeg tror det sunt at noen vegetarierne og vegger andre, men jeg tror at vi skal ha lett blanding. Hvis vi skal se kosten, og vi prater jo kosten før også, ja. Men det med normal god kost, det å ete litt av alt. Ja. Ja, jeg tror rødvin, fisk og litt kjøtt, og jeg merker jo det at et du fisk, så blir du, du lett og fin etterpå. Mm. Et du biff, en tung biff og fløtegratner til poteter og brokkoli, det det du serverer av svigermor hvis du skal ha til å legge seg tidlig. Hvis du ber henne en kveld og du synes det grualt med alt du skal ta opp etterpå, så serverer en skikkelig tung biff, fløtegratner til poteter og brokkoli. Da får jeg bakblåst av brokkolin, og så blir det sei og dorsk ta poteter og kjøtt, og da ebber det. Jeg fikk faktisk en tilbakemelding på det. Jeg tok bilder av ute på Silverrock der ute, som de driver en sånn restaurant. Og så tok bilder av noen biff og noen fløtegratterne poteter, og så fikk jeg melding. Nå får du mye fine drømmer i natt. Ja, akkurat det. Det øker jeg for mareritt. Ja. Jeg blir med alle kriger som er. Det blir fryktelig mye kriger, og det en sikker vinner. Hard eting opp mot natta, så er det tungt. Det blir straff. Og det blir straff. Det blir straffet hardt og brutalt, og kaffe da, så får du ikke sove, og når du endelig sovner, så er du i alle kriger som er. Så det tror jeg det blir fort noe mareritt. Men tilbake til det med klima, så tror jeg at vi er dette her med å bruke huet. Ja. Så er det, og det at kuen, de eter jo gras, ja. Som og binder noe karmon med det, også, men dette regnskapet der, det må vi bare ta etter hvert. Ja, så den diskusjonen tar vi ikke nå. Nei. Det er lang diskusjon. Det er ikke snart jul. Ja. Ja, det er det. Så nå er det svint. Gjør du noe juleforberedelse, tror jeg? Er det noen barnebarn som får sjokolade? Ja, nå var det marsipan til 4 kroner for en marsipangris. 4? Og, ja, 4 kroner. Og det var, mye det var, gram da? Nej, det är ganska stor igen. Alltså han var i vet inte stor han var i alla fall billig. Ja. Så jag tog inte med mig 10 då för höflighet, men jag spolade på butiken på Kiwi på Løten om jag rätt och sätt kunde trailern kunde reserveras uppåt mig och så bara kunde jag lasta med Veidemann. Ja. Men det, han lo, men inte något mer. Jag fick inte någon respons. Nej, och det är bra för det är bra för Ja, så du har så skam så du tar inte hela kassan med en gång då? Nej. Du la det, du är Ja, men jag äter mer hvis jag har mycket. Det är helt hopplöst och det värsta är att det var morsomt att prata om det, men nej, jag syns det är lite tragiskt. Snart 60 år og et sjokolade, så er jo, det jo helt håpløst. Så unger som innom hjemme og ser etter sjokoladeskapet mitt. Jo, du gjør ikke det, skjønner. Det ikke bra, og du får noen fryktelig jojo-greier da. Ja. Men tilbake til juleforberedelsen. Ja. Før så hadde vi noen griser, så vi har solgt litt ribbe før jul. Ja. Marte og Håkon har gjort det, men nå, ja. nå er det jo ikke noe med det, men det vi har jo, jeg får jo ribbet av min gode venn Bakken Øvre Garsmatt da. Ja, Ole Martin ordner ja. Jo det. Ja. Ja, så jeg er veldig heldig som kjenner han, så han sørger for at jeg har julematen. Ja. Også en ting til August, jeg har vært din bestefar. Tid da? Nei, det et godt spørsmål, 2 måneder siden. Å, gratulerer. Det, ja, jo, det var stort. Ja, så gutt, det er en liten jente som skal hete Marie, og ikke Marie. Marie. Nei, Marie. Jeg er jo, løtendialektet er Marie, og det har jeg fått streng beskjed om, at det er Marie, og ikke Marie. Ja. Ja, så det er oppkalt at bestemoren min heter Marie og Marie og Marie og Marie. Og så har jeg en filletante som heter Marie Larsen, og hun over 90 år, og hun en kjempedame. Så selv om ikke genetisk var gift med min onkel, ja. Onkel Knut, bror til min far, så det litt oppkalt etter henne også. Det synes jeg stas. Får du lov til å holde ungen og sånt da? Ja, men jeg har vært litt forsiktig med det, at nå har de hatt en del besøk og sånn, så jeg ser at hun kommer i noen fjøsrom og sånn. Ja. Men nå er jo, og så er vi jo litt sånn, vi mener at når de er veldig små, så det litt artigere når det blir litt mer fart i det, og de begynner å glisse litt og sånn. Ja. Ja, og så kan jeg begynne å fôre på litt sjokolade. Jeg glemmer til det da. Ja, hva skal du lære opp for noen tuller? Nei, jeg skal lære opp. Du vet, jeg kommer til å skjønne på det. Det jo det som problemet. Men denne sjokoladegreia jo en utfordring. Ja, ja. Ja. Nei, så jeg må være litt forsiktig. Jeg har fått streng beskjed til foreldre om at det skal være litt regler. Ja. Så da må jeg prøve å holde dem da. Prøve å holde dem, ja. Ja. Det er nøkkelåret prøve. Prøve. Ja. Det er sikkert en utfordring, men samtidig så... Vi får se. Det blir litt spennende. Men det er det første du har best part til? Ja, første. Jeg har ikke vært best for det. Jeg vet da. Nei, jeg har ikke det. Nei, jeg har det første. Så moro? Ja, det moro. Følte jeg litt mer gammel, eller? Nei. Nei. Jeg synes det var fryktelig stas. Ja. Og det er, nei, det, altså at de er eldre, og det at ting skjer, det er motsatt. Far min døde var 51 år. Ja. Da hjertet stoppet. Og da er det, vi får være glad for å få lov til å vare til å få sånn ungdom freske. Nå sånn, må jo si det noe sånn service. Det som en gammel bil da. Det stadig noe service, skifte filter og olje. Ordentlig litt. Ja. Altså du har kjørt litt for lenge på samme olje, og så har du ikke skiftet vindusviskere og litt sånn. Men altså, hva så? Hva skal du gjøre med det? Ja. Nei, kjære venner, han er gammel. Ja, så er jeg gammel. Det var jeg som sa noe på flyet. Husk på, du begynner med en voksen mann, sa. Ja, sier du det? Sier du verden at du kunne si? Jeg visste det ikke.
det jeg har ikke noe, det synes jeg helt greit. Ja, det alle alders trin har vel sin charm. Ja, klart det, klart. Og så kan jeg si at det fint mellom 60 og 70. Det vet jeg ikke, for jeg har vært over 60 og 70. Nei. Men jeg 58, og jeg vet at mellom 50 og 60 så det fint tid. Ja. 40 og 50 har skitid. Ja. Det bestandig slik at du blir 30 så du gammel, eller 40 så blir du gammel. Jeg synes nesten når eldre han blir, det bare blir det. Han blir ja, litt mindre, mindre dramatisk. Også. Ja, det helt riktig, August. Og så lærer han litt innebærer. Det vel bratt ja. Læringskurve, men han, ja. Han får med seg litt mer. Da. Ja, men du vet, vi som har vokst opp og lært, vi kunne lært enda fortere. Vi vil jo uansett koppen smell da. Ja. Hele menneskeheten har gått I millioner av år. Vi gjør det samme tabbe nå. Ja. Og særlig mot at de motsatte kjønn. Vi leter etter den store forelskelsen. Ja, vi driver på. Og menn jo forelsket. Vi jo rett forelsket I flere måneder, så damen forelsket I litt over uke. Ja. Da kjører de I gang med opppussingprosjektene sine. Da det full rulle. Da det nytt bad. Nytt og ny. Og alt skal stasje opp. Ja. Og det så minst som et liten snev, ta en flekk som ikke malet over etter en førje dama, hvis du har hatt det der, så skal det males. Det skal pusses og males. Og nye kjøkkener og nye bad. Og vi driver på. Så det de leter etter en handyman som kan reparere og rørlegger og elektriker og alt mulig. Perfekt. Merkelig greier. Så det skal de ha med dom, blir jo bygget redde sitt. Det domsvisjon, mens vi får vi mat og sex, så vi stort sett I valg til det. Da det I orden alt. Det I orden da. Minst vi glad og fornøyd. Og damen har sin syklus som vi må leve med. Ja, ja, ja. Innimellom de veldig blid og glad I oss, og så de sinte på oss. Ja. Og det vet du, du vet hva det Ja, ja, ja. Det progesteron, det hormonet progesteron som bare børser seg ned etter de har hatt eggløsning, og så kjører de på. Ja. Og det sånn de men vi har våre problemer. Ja, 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 jeg, jeg enkle vesener, så sånn sett så jeg jo... Jo, jeg tror jeg, det hverken deg eller meg lett å leve ihop med. Nei, da slapp jeg å si det. Tror du det litt sånn... Ja da, jeg vet det. Men det frivillig da. Jeg har jo ikke tvingt noen hitten til. Nei. Jeg har lurt på det mange ganger, men jeg har hørt det. Men så samtidig så... Jo, du har sikkert rett. Ja. Vi jo ikke lette. En ting må vi... Jeg var, var ei som sendte melding forhold til det med jul og sånne ting. Ja. Og på en måte de forventningene mot jul. Ja. Og så det jul og fyll og unger og det som der. Hva... Har vi noe fornuftig å si rundt det? Nei, det jeg har faktisk, det jo noen som sliter med alkohol, og det jo på en måte samme gene som det at jeg, for min egen, hvis jeg et mye sjokolade, så det litt samme. Ja. Det eskalerer, og det veldig synd, det klart, vi har jo et ønske, det lett å si at det, altså alle alkohol bør nytes med måte. Mm. Det, jeg synes ikke det noe problem at folk koser seg med vin og sånn, men det det når det tar over, og det blir såkalt det vi kaller flatfyll. Mm. Og så kan du stille spørsmål om hvordan du skal unngå det. Nei, det ikke lett å unngå. Men jeg må jo prøve å appellere til... Det fryktelig mange som liv under dette da. Ja, det det. Og det jeg tror det kan gå under at det en form for lidelsesjukdom. Og så det psykiatri litt, kan du si, men altså, det jo alt. Ja. Og så kan du si da, at hva kommer først da? Det å døve smerter, at du har psykiske problemer, det kan det godt være. Mm. Men jeg tror at det jo bare å oppfordre til å prøve så godt den kan da. Mm. Og være... Kanskje ikke gjørs på handelen. Så du tyt ut av kjelleluka på en måte. For jeg tror det blir jo ofte at den hamstrer inn litt før jul. Ja. Og da appellerer den jo litt til... Men jeg har jo opplevd før når jeg var liten at de hadde festligheter og det ble jo drøkket en del, men jeg synes ikke det var noe problem. Folk var jo snille, men det når folk begynner å være med sløss. Altså det med unger, det jo bare oppfordret til å bruke huet. Det ikke lett, men altså først, folk som har vært glad I den blir bittre uvenner. Det fryktelig størselig. Ja, det dårlig. Fryktelig størselig, og det helt sikkert mye bitterhet, men innimellom så skulle den kunne svølge unna seg at sånn det. Ja. Tilgi da. Ja. Prøve. Det hjelper ikke, og så drive og så male på ting, for begge plages jo med, eller alle plages jo med det. Ja. Hvis du og jeg nå var uvenner om en ting, ja. Hvis vi da kan møtes og skvære opp og si at hør her, dette var dumt, ja, du var dum, eller jeg var dum, ja. Og så, men vi får ikke gjort noe med det, det har skjedd. Ja. Og så det spørsmål, ta den I nævann, og så si at, ferdig. Og har du en sak som ubehagelig, så har jeg sagt det mange ganger, vi tar saken, og det vi uvenner om den, da drekker vi kaffe etterpå og prater piss. Ja. Altså hvis de klarer det, og det de som klarer å svølge unna og si at ja, jeg aksepterer det. Mm. I stedet for å gå og være sur på den, og det kverner I huet, det mæler og tar fryktelig med hjernekapasitet, og det kun ødeleggende, det destruerer deg. Mm. I stedet for å si det, jeg merker det selv, det noe som irriterer meg? Og det mæler og det mæler. Har du merkt det hvis det noe som, hvis det noe som plager deg, og så når du starter dagen på morgenen da, og så har du egentlig en gjøremål, men så begynner denne kverna å gå, og så føler du et ord av det, så driver du med alle mulige sånn scenarier på hva du burde ha sagt til en person, eller ditt, eller hva som kommer til å skje. Føler du et ord av det, så liksom 30 minutter av den beste tiden du har på døgnet. Har gått med på tull. På kverning. Mm.
Og da det jo livsfarlig å ringe folk, for da det som passer muggete. Nei, da du bare finner på. Det jo livsfarlig. Men det å kunne da si at det, hvis du kunne ringe åt vedkommende og si at det hører her, det som skjedde i går synes jeg var ubehagelig, synes jeg var kjett. Jeg synes dette var utrivelig, og jeg, bla bla bla. Hvis du klarer det å si at ja, jeg ble såret. Jeg har tenkt sånn her, for min egen del at jeg skal ha prøve. Det ikke så lett, men hvis det mennesker situasjoner som begynner å mæle på morgenen åt meg, ja. Så det et klart tegn på at da skal jeg ta tak i det. Ja. Da må jeg finne ut av det. Da må jeg fortelle hva jeg mener, og hvordan det. Og så får vi være enige eller uenige, det får så være. Men da må den situasjonen ordnes opp i meg. For hvis du skal starte dagen med å mæle på problemer, det blir surt liv, altså. Ødelegg, og det det da dette der med, når vi da går inn i juletøytid, så det i hvert fall ubehagelig å kunne sitte i julekvelden og så tenke på at han der, det han sa, og så det hele tiden, at du hele tiden tar ting i verste mening, det driver jeg litt nå. Altså, du tar ting i verste mening, og ser at ja, han mente sikkert, og så videre, men det ikke støtt, det slik. Nei. Ting blir tatt ut av en sammenheng, og hvis du litt flåsete selv, så får du flåsete kommentar tilbake, så det må du tolge, og innimellom så det ikke vondt ment. Nei, altså, hvis du da begynner å analysere, han sa det vel slik, og så sa han vel ordet slik, prøv, og det fordel å bli eldre. Ja. For det har jeg i hvert fall vært flinkere til. At sånn det. Hvis du sa noe til meg nå som jeg synes akkurat var menten August nå. Ja. August snill og helt grei. Dette går. Vent litt imot med det. Nei. Ha litt takhøgde. I stedet for også dyne og lage problemer. Lage problemer nok da. Prøv å unngå det. Og prøv å en annen ting. Be vedkommende på litt god mat. Ja. Ja. Vafler, god vafler. Mat, altså vafler. Det var før i tiden, vaffels. Det liksom vafler og nam, og så gaff, vaff. Ja. Og så rømme, og hvis du har på rømme da, og i tillegg har på skikkelig med syltetøy, og serverer det, da blir det folk tamme. Da blir det liksom litt lettere. Jeg husker det før i tiden, når vi hadde noen sånn tilsyn, så var det støtt vafler. Det gjorde de fortsatt, ja. Tilsyn i mars, da, både arbeidstilsynet og brandvesen, jeg grudde meg noe fryktelig og ordentlig papir. Ja. Ja. Og gikk det bra? Det gikk bra, og målt mye vafler. Vafler. Men det var, de var også bevisst på det jeg skulle gjøre, og det tar jeg på alvor. Det kanskje det litt positivt i Norge, selv om det fryktelig grualt det står på. Før vi runder, det noe som har skjedd senere i tiden, noe som har engasjert deg? Sånn, har det vært noe nyhetsbild som du har brent litt rundt da? Nei, men sånn generelt så synes jeg det som litt sånn plagsomt at byer blir litt, at det blir mye kriminalitet rundt omkring som på en måte kanskje ikke kommer helt fram. Drev noe døvende det? Jeg vet ikke, men jeg var mye i Sverige i 80-årene og så på kjøttfø. Ja. Jeg husker jo at jeg gikk jo i Malmö sentrum klokka 12:01 om natta fra A til B, altså til hotellet, og det var helt normalt, traff nesten ingen. Og nå hører jeg at det går snart an å gå der. Jeg synes det spesielt. Malmö ikke langt unna, Göteborg det samme. Ja, det ikke så mange år siden. Nei, så det så liksom det at det blir mer slik, det synes jeg litt utrivelig. At det store byer, folk, altså det, jeg jo, da kan du si... Hvorfor blir det slik? Blir för mycket folk på enkelte platser att det blir mer stöj vet centret, inte. Jag menar att distriktspolitiken den det att folk bor lite runt omkring det tror jag kanske är sunt då men det är jag är ju inte säker många vill ju bo i byar det är ärre värre. Ja. Men personligen så syns jag kanske att ha lite plats är lite gott men det att det blir mycket kriminalitet det är lite sturslig för det förtjänar vi inte syns jag. Ingen och de som är kriminella det är säkert en grund att det blir slik för dem och de är bittre och kanske känner att de har inte har varit tagit vare på så det, men var det vi som land gör gärligt då? Och så för att vi har ju politiväsen och vi har regelverk att gå efter och sånt ting. Och så kan det gleppe så gärna. Ja men du så det som skedde nå igår du pratade på nyhetsbildet det man sa där är jenten på 13 år som banka en jente och la ut det på nätet. Ja, det har jag inte fått med. Nej, det är ju speciellt. Det kan du se, det var i nyhetsbildet senest at i dag, okay. at noen jenter på 13-14 år tar for seg et vilkårlig jente eller hvem som helst, og banker og herser og slår og delger og lugger. Og at ikke politiet gjort noen til meldt fordi at de er ikke gamle nok, for å si det sånn. Og sånn, ja. Det kan du se på, det er fryktelig spesielt. Da blir du på en måte, da blir også systemet vårt helt sånn maktesløse. Men det skjedde vel før i verden, tror jeg, at det var noen som fikk... Jo, men det ikke noe ordentlig, det tenker jeg meg selv da. Altså, jeg vet jo folk som har fått juling til en person, og de lir på resten av livet. Ja. Det blir noe traumer til det, vi kan jo si det som ikke har opplevd det. Ja, ja. Men det du kan tenke meg selv. Ja. Og den retselen du da opplever i det øyeblikket du kommer i den situasjonen, at noen går på, du er helt hjelpsløs, det kan skje blind vold, det kan skje med meg det jo. Jo, men det har vel alltid, har det vært mer til det, tror du? Det kan diskuteres, men nå er jo alt synlig så lenge vi har sosiale medier, og alt synes. Ja. Alt er jo i dagen. Ja. Og det er på en måte det som skremmer litt, at vi får så mye inntrykk. Ja.
Du vet, før i tiden så var det dagsreven da. Og så kom de inn, ikke sant? Og så var det vær, han hoste litt fram. Akkurat tatt en kaffeslurk, og så etet de den siste gjendekaka, og så var det været, og så datte nesten pila og sånn. Det var jo litt sånn. Ja. Men det nå er det nyheter hele tiden. Vi pumpes. Morgonen det Donald Trump som twitteret nå, og så det i gang. Ja. Og så kommer alt dette der. Ja, det mulig det skjedde før, men nå får vi det så live. Ja, det også, det nok noe mer, men hva skal vi gjøre for å, tror du? For nei, det å få... et godt spørsmål. Det jeg ikke, har ikke forutsetning for det hele tatt. Jeg bare synes at i utgangspunktet så rettsvesenet i Norge veldig trygt og godt, men det jo tydelig at det en utfordring, og politiet sier det selv. Jeg jo ærlig på det at det en utfordring. Ja. Og det at de da, og så unge, 13-14 år gamle. Ja. Men det var jo mobbing før, og det var jo som jeg sa på TV her om dagen, jeg tror jeg var psykolog, ja. Husket navnet på, en psykiater, hun sa jo da at det å bli kvitt mobbing, en trenger som også sier at det ikke går an, altså ikke, at det sammenlignet med forelskelse. Ja. Det kommer jo det også. Ja. Men at du blir ikke kvittet, det blir en form for mobbing. Men mobbing er jo en ting, men en annen ting er den harde kriminaliteten som ja, blir mer og mer ut av. Da. Men det blir men det sånn er det. Forskjeller på folk. Men sånn har det vært store byer ja. Tidligere, altså gammel gangster i USA, og så på en måte, jeg vet ikke. Jo, det tror jeg, og det må vi for så vidt kanskje leve med. Men det er jo litt rart, for alt blir mer og mer digitalt, alt blir mer og mer sporbart for myndighetene. Ja. Så jeg tror det mye vanskeligere å være helt i skurk i dag enn det var i 1930. Det klart, og så det at nå bruker vi jo kort, og det brukes VIPs og VAPs, og at du kommer, ja. Altså, før så var det penger som vi alltid sa. Nå kommer penger nå, jeg hender jo å betale med penger. Altså det går ikke an mer. Det går ikke an lenger, nå ser jeg på det da, og lurer ja. På om du er skurk. Ja. Så det har jeg jo skjønt. Ja. Men jeg har jo angst for kort som ikke funker. Jeg har jo opplevd å stått på butikken og ikke fått og drar ikke sent. Og da er det jo stress, og derfor så er det greit å ha noen kontanter. Ja, ha litt grann. Ha litt grann, ja. Så du ikke blir skurk der også. Det er trått. Det er trått. Og så spør liksom, du, det er en som ikke har penger her, hva gjør vi med han? Ja. Og ja, da legger jeg tilbake at det er jo fryktelig stort. Det passer ikke før jul. Nei, så, sånn sett. Den, altså, der har jeg har jo så klart opplevd det også, men jeg går ikke i butikk og handler med kort. Hvis jeg ikke har vet liksom, at jeg har 100%, at jeg vet at jeg har det stå der liksom. Nei. Og så blipp, det kan jo bare være liksom, at du har trekt en regning eller et eller annet, og du ikke var klar over det, og du... Ja. Men du kan ta en annen ting da, at det er å være tjukk i huet. Jeg kjører, jeg har en gammel Chevrolet som jeg kjører, går på bensin, ja. Så jeg kjører den med henger, kjører noen griser for bakken over Ole Martin til Oslo, ja. Og kjører hjemme alt. Ja. Og så begynte det å bli lite bensin. Vet du hva jeg drev med da? Da skulle jeg finne ut om det gikk å komme helt hjemme alt. Nei. Jeg kjørte bensintomt i 1983. Jeg tror ikke jeg kjørte bensintomt seg da. Da klarte jeg å kjøre bensintomt åt naboen. Altså naboplassen, det er forpakte. Der sto jeg med pick-upen og hengeren og uten bensin. Det er imponerende. Hadde du bensin hjemme på garen? Altså, nei, ja, men problemet er at det går ikke an å være så tjukk i huet. Det pratet på da, 58 år, kjøre bensintomt. Jeg var jo, og så kjørte forbi Espa og tenkte, her, det går litt til. Jeg må da, dette må jeg få til. Og så er det vel en bensin. Begynner du å bli sånn adrenalin-junkie på slutten? Ja, i hvert fall på greiene. Du skulle hatt en liten service oppe i huet, tror jeg. For det gjorde litt inntrykk på meg etterpå. Så da måtte jeg ringe til en kompis da, og spørre om han kunne komme med bensin. Bensin, sånn. Ja, jeg har kjørt bensin tom. Nei, har du det? Ja, jeg har det. Ja, er du hen? Er du? Nei, jeg er nesten gå av sånn til bensinstasjonen, men det var litt flaut. Så det var liksom også sånn, da kjørte juleribbe inn liksom, og var litt stolt av det, og leverte disse grisene. Jeg synes det er synd på dem da, men dem, det, ja, ribbe må vi ha. Ja, kjørte leven inn? Kjørte leven inn, det er ikke noe glad i da. Men ja, så, var det i Oslo liksom? Ja, Fatland var i Oslo. Det var Fatland slakteri som slakte for noen lakken okay. Bakken ja. Øvre, og han har hjulpet meg så mye. Ja. Og så spørte han om jeg kunne kjøre inn de grisene, for dette har vært litt sånn... På henger da, eller? På henger. Ja. Og alt var godkjent med alt, og jeg hadde med meg papir, og alt var regulert. Ja, må du ha med papir på... Ja, du må ha med når du har lest på grisene, veldig nøye. Okay. Og jeg må ha med utstyr, jeg må ha med kniv, jeg må ha med en bolt som jeg kan avlive med hvis det skjer noe. Ah. Det er ikke noe som återer, og det er greit. Men jeg gjorde det for å hjelpe han, og så du kjørte til Oslo med slakte bolt og kniv? Ja, jeg gjorde det. Ikke gevær. Ikke gevær. Nei, det gjorde jeg ikke. Men jeg kjørte med slakte. Jeg gjorde det. Det er helt sant. Kjør det. Han er gammel Chevrolet nå. Ja. Som er litt å bruke. Med beltespenn og hele greia, eller? Ja, beltespenn har jeg her. Ja. Dette er fra Canada. Jeg bruker dette litt. Er det sølv, eller? Nei, det er Montana sølv. Jeg sier ikke mer. Nei, du, det koster ikke så mye. Nei, sølv, da, etter hotel. Det er for dyrt. Nei, jeg har sånn stash sølv. Ja, jeg vet helt sjokolade. Men det som er greia var at derfor så kjørte jeg inn i grisa, og de er nå ribbe, dessverre. På en måte da, men samtidig må vi ha ribbe. Og så er, hva kjører de tomt? Så fylte vi på at og kjører det hjemme. Så da har jeg prøvd det også i 1998. 83, 34, du var siste gangen. Ja. Da er det godt å få kjørt opp at du gjort det da. Flaut var det. Husker jeg yngre, så var det sånn du fylte av 100-lapp eller 50-lapp på fylle. Ja, var det. Og så var vi sånne eksperter liksom. Finne punktet. Ja, så innmellom så rullet vi inn på stasjon. Ja, og andre ganger så måtte dytte inn. Ja, hadde en kompis av 240 turbo interkuller. Åh, det var ordentlig. Tror jeg var 205 hester eller noe med.
det var helt sjukt på den tiden der, ikke sant? Tenningsen akkurat, det var liksom justering å få det til å gå. Ja. Men mange ganger vi trillet inn på stasjonen med den, det vet jeg ikke. Nei, det, det var helt magisk. Men da kan du prate på dette med jula da, bare for å ta det. Mm. Jeg husker jo det, når det var kaldt, særlig i slutten av 70-årene, jeg fikk sertifikat i 79, måtte 79-80, men jeg vet i 78 var det innmari kaldt, ja. Nyttårsaften, men det var kaldt. Vi var på Elverum i jula, ja. På nattkino eller kveldskino, eller hva du vil. Ja. Da kjørte vi ut, da var det så, da var det klart, helt klart, da kjørte vi uten lys hjemme alt. Gjorde det? Det var ikke biler. Trengte ikke lys selv? Trengte ikke lys. Jeg husker det. Jeg vet ikke, vi kjørte hele strekningen til Løten. Vi kjørte bare uten lys. Bare på gjørs liksom? Nei, altså det var at det var litt stas, det var så lyst og fint. Altså vi hadde, når vi møtte bil så hadde vi selvfølgelig på at lyset. Mm. Men det sier litt om, nå er det som i biler at nå får du ikke kjørt i 20 meter uten lys. Men du kommer ikke ut på vegen. Kommer ikke ut på vegen, nei, men da var det ikke biler. Da de som restet da, de kjørte etter fra Kina, fra Elverum Kino liksom. Mm. Og det var fint. Det var litt som en sånn julegreie. Det var også, jo mye mindre trafikk da. Det var mye mindre trafikk. Så, ja, så det var... Vi pleide å reise opp i Brummen og opp i Sære Fjellvega. Ja. Og så ofte da, natt til første juledag, ja. Så møttes vi der, og så var det å kjøre gris. For det var brøytkanter, ganske en bruke dom. Ja. Så det var jo dritt populært. Helt len møtte brøytebil. Da gikk det gærlig. Ja, kom sideveis. Da var det ikke så populært etterpå. Nei. Men det er en del av oppdragelsen. Ja, det er det. Ja. Men det var litt stas, den tullkjøringen på natta. Sånn, da. Men da var det ikke noe trafikk da. Nei. Så du kunne ligge brett. Det var liksom ikke sånn at det kommer noen imot. Det kom jo aldri noen imot. Nei, akkurat. Det var ingen som var ute på natta. Nei da, så vi hadde noen fordeler da. Mm. Nå synes jo alt. Ja, nå, ja. Og ta bilder til alt. Så ja. Nå er det på en måte vi fanger. Antiskrens på biler, og så får du ikke til å slenge mer. Eller, nei, det er akkurat det. Jeg hadde Volvo Amazon, husk. Ja, det var fint. Ja, nydelige greier. Nei, men så bra. Ja. Da får du, vi tar vel en, kanskje vi rekker en runde til før julekvelden, gudene vet. Du, det var virkelig kroselig å komme. Fikk jeg tømt ut litt gør og litt sånn, og hyggelig prat. Ikke noe annet gør du skal få, ja, Kina. Nei da, jeg er ikke. Du må reise til Kina en gang, synes jeg. Ja da, det bør oppleves. Jeg er veldig glad i å bo der, jeg er jo veldig privilegert som bor i Løten da. Jeg synes Løten er en fin plass, og Brummedal er en fin plass også. Ja, det er kjempebra. Nei, vi har det bra. Hvis du er så glad i dyr når du er i Kina, du kommer på noen sånne restauranten der. Ja. Så er dyra levende. Nei, kjære, men det er litt dårlig på det. Jeg er ikke glad i å slakte, vet du. De står i sånn bur, ja. Og så peker du åkken du vil ha. Nei. Det kan være type frosk, nei. Høne, ja, litt forskjellig. Jeg er ikke der. Og så plukker du ut. Ja. Den vil jeg ha. Når jeg er i Kina, da blir jeg veganer. Nei, det vil jeg ikke se. Jeg er glad i dyr. Nei, du får ikke så slakte igjen, men bare velge den. Det ribber, da ser du... Så bang, ja, og så kommer det, og så nei, plukker de høna ut, og så skinner de inn på kjøkkenet. Uff, hører du noe kakling, og så har du suttet etterpå. Nei, jeg synes det er nok å kjøre seg grisene som Martin. Uff, jeg hadde lyst til å kjøre med meg. Jeg er dårlig på at dette er jo litt sykelig, men nei, ja, du, dette tar... Og så går du og fis og spytt overalt. Ok da? Kineseren. Hvorfor det? Ja, det er helt normalt. Så når du kommer på sånn frokostbuffet, ja. Så står de, selv om de løfter på skinken og promper, mens de plukker på egg og sånn, og piller seg nesa, spytter på steppegulvet som tepper. Bryr de ikke helt tatt? Ens ikke. 1,3 milliarder rød. Inne i heiser og sånn. Nei, men kjærlig. Han er en vi hadde med. Og du vil at jeg skal rese dit? Ja, det er jo litt interessant å se, da. Kanskje det jeg kanskje husker best, det var i Shanghai. Ja. Og så skulle kjæringen ha sånn væske, da. Og så der får du kjøpt sånn juksvæsker. Mm. Og så kommer de inn, og så i en sånn der butikk, og så står det prut og sånn. Ja, nå blir vi her sånn plutselig. Så plutselig, der i sånne hyller, så drar de opp sånn hemmelig rom, vet du. Så du bare går inn gjennom sånne høl, og så er du opp en trapp. Jøssa meg. Og så kommer du på drapp, og der ligger det en unge og søv på gulvet. Du skrever det over den ungen. Så sitter en annen og spiller på Nintendo, så går du forbi deg og skrever over ledningen der. Og så drar du ut et klæskap, så kommer du inn i neste rom, så drar du med en sånn snor. Der, vet du. Der åpner det seg. Der er det sånn der hemmelige, eller sånn juksevesker og sånn. Så står de der og handler, og det er strengt, vet du. Men da er det sånn opp trapper og ned, inn en gang og gjennom. Og så er det sånn, der, sånn du drømmer om du er liten, vet du. Sånn der, sånn, så åpner det seg dør og sånn. Det er jo dritspennende. Så du lurer på om du skal bli rana da på tur opp. Ja, det vil jeg være litt paranoid på. Ja, da får du bare gi penger. Jeg tror jeg passer bare på steppet når jeg kan ha i kulla sammen med striten og så på kuna. Så på altså, en sånn pony. Jeg tror jeg er med deg. Men du, jeg skjønner at det er et fascinerende land, og Asia og Østen er fascinerende. Det ser vi jo på det. Jeg ser jo på noen sånne reiseprogrammer, og synes det er... Thailand er jo helt magisk. Ja, jeg har hørt, jeg har aldri vært der. Men jeg skjønner at jeg har opplevd lite i forhold til deg. Nei, det var nok ikke. Jo, jeg har det, tror jeg. For jeg går mest i denne kumøkka, og det er jo fryktelig sturslig det. Jeg har jo skjønt at det blir veldig snevert, men sånn er livet da. Jeg skal si for deg en gang jeg og familien skal nedover. Ja, gjør det! Kaster jeg på. Gjør det. Ja, jeg ligger og glasser oss ved et basseng etter is. Takk. Kjempebra.